sammen, både fysiske og digitale deltakere og innledere. Velkommen til denne fjerde konferansen på bakgrunn av Istanbul-konvensjonen. Europarådet sin konvensjon for forebygging og bekjempelse av vold mot kvinner og vold i nære relasjoner. Jeg heter Mari Aarbakke, jeg jobber ved KUN, likestillingssenteret KUN. Og vi har gleden av å arrangere dagens konferanse på vegne av Justis- og beredskapsdepartementet. Kjære alle sammen, veldig hyggelig å se folk. Og hyggelig å kunne være i en sånn situasjon at en i stedet for å bare si kan noen mute mikrofonen, at en faktisk har en mikrofon som fungerer for en forsamling med levende folk. Og hei til dere som følger digitalt. Det er jo sånn det blir i disse dagene at vi må være litt rundt omkring overalt for å kunne være med på sånne samlinger som dette. Som det var sagt så innledningsvis, så er det i dag 3 år siden Europarådet sin konvensjon om forebygging og bekjempelse av vold mot kvinner og vold i nære relasjoner, Istanbul-konvensjonen, trådde i kraft i Norge 1. november i 2017. Dette er også 3. år på rad, men 4. gang, at vi markerer denne årsdagen for ikraftsettingen av konvensjonen. Og jeg er veldig glad for at det er KUN nå som de forrige gangene har tatt på seg oppdraget med å organisere denne konferansen. Og vil gjerne takke dere for at dere er med på å løfte fram dette viktige arbeidet. I fjor så handlet konferansen om Istanbul-konvensjonen og forskning. I år har vi valgt et tema som har sitt utspring i situasjonen i Norge, resten av Europa og verden for øvrig står i. Og det er jo på den ene siden koronapandemien og de følgende pandemien har og har hatt for voldsutsatte og hjelpetjenestene sine muligheter for å gi god hjelp. På den andre siden så har vi den særskilte situasjonen i Europa der flere land har varslet at de vurderer å trekke seg fra Istanbul-konvensjonen, med de negative konsekvensene dette vil kunne få for voldsutsette kvinner og barna deres. Derfor så er årets konferanse heter den voldsforebygging i krisetider. For Norge så er Istanbul-konvensjonen et viktig verktøy som både utfordrer oss og som skal hjelpe oss til å bli bedre på å forebygge og bekjempe vold mot kvinner og bekjempe vold i nære relasjoner. Denne omfattende internasjonale traktaten tydeliggjør de menneskerettslige forpliktelsene vi har. Konvensjonen beskytter utsette sine retter og fremmer både nasjonalt og internasjonalt samarbeid mot vold og overgrep. Så målet med konvensjonen er selvsagt å gjøre både Norge og Europa tryggere. Derfor så er det jo grunn til å se med en viss bekymring på utviklingen i Europa. I utgangspunktet så har alle medlemslandene i Europarådet signert konvensjonen med unntak av Russland og Aserbajdsjan. 34 av de 47 medlemslandene har ratifisert konvensjonen. Men nå er det enkelte land som har tatt til orde for at det kan være aktuelt å trekke tilbake tilslutningen si til konvensjonen. Og jeg tenker jo at hver sånn tilbaketrekking fra konvensjonen vil være et steg tilbake i kampen for å forebygge og bekjempe vold mot kvinner og vold i nære relasjoner i Europa. Istanbul-konvensjonen gir oss en felles standard for arbeidet mot vold mot kvinner og vold i nære relasjoner på tvers av landegrenser. Og dette er jo selvsagt en stor styrke. Istanbul-konvensjonen er for eksempel en viktig faktor i programsamarbeidet mot vold i nære relasjoner som Norge har med flere EU-land gjennom EØS-midlene. Så fra norsk side vil vi arbeide for å hegne om viktigheten av en fortsatt bred tilslutning til konvensjonen blant medlemslandene i Europarådet. Når denne pandemien traff oss med stor kraft i mars i år, så var vi veldig mange som var bekymret for konsekvensene av stengte skoler og barnehager, og de reglene som vi måtte ha knyttet til karantene og isolasjon, og hvordan dette ville virke inn på de som kunne da bli utsatt for vold i heimen.
Dette diskuterte vi veldig mye. Pandemien og de nødvendige smitteverntiltakene kan skape økt stress og føre til at forekomsten av vold og konflikter i hjemmen øker. Bekymringer rundt økonomi og arbeidsplassen din og helse, økning i bruk av alkohol og andre rusmidler, det at du mister det sosiale daglige nettverket ditt og støtte fra familien, alle disse tingene kan jo være med på å forverre situasjonen. Og jeg tror vel kanskje at vi alle kjenner litt på dette gjennom disse månedene pandemien og tiltakene har vært, at det er krevende å forholde seg til. Og samtidig fører da hjemmekarantene og isolasjon til at det har vært vanskeligere å komme i kontakt med og beskytte de som er utsatte. Derfor har regjeringen satt inn en rekke tiltak for å motvirke de negative konsekvensene av pandemien og smitteverntiltakene. Og i en slik situasjon er det avgjørende at vi kan opprettholde et fungerende krisesentertilbud. Tilsette på krisesenteret ble derfor veldig raskt definert som personell som har en kritisk samfunnsfunksjon. Justisdepartementet vurderer også nå å opprette en chattefunksjon i tilknytning til telefontjenester for utsatte for vold og overgrep, VO-linja. Og dette er et av grepene som er anbefalt for å sikre god informasjon til utsatte, pårørende og andre om hvor en kan søke råd og bistand. Politiet prioriterer også sikkerheten for voldsutsatte under krisehåndteringen. Det er gitt klare føringer fra politidirektoratet til politidistrikter om å rette særlig oppmerksomhet mot mishandling i nære relasjoner under pandemien. Dette innebærer mellom annet tett oppfølging av trusselutøverne. Samhandling med kommuner og andre lokale samarbeidspartnere har også vært lagt vekt på fra politiets side. Og nå de siste dagene så har vi også hatt en ekstra oppmerksomhet knyttet til dette med omvendt voldsalarm. Det er som, kanskje ikke midt i kjerneområdet her, men det å bruke det i større grad enn det den har gjort før, synes vi er veldig viktig. På starten av pandemien så var det bekymringsfullt låge tal på meldinger til politi og hjelpeapparat. Siden midten av mai har meldinger til politi om mishandling i nære relasjoner vært over tallet på meldinger i tilsvarende periode i 2019. Og jeg har jo selv bakgrunn fra familievernet. Jeg var direktør i Kirkens familievern før jeg begynte som statssekretær. Og jeg har jo hatt litt kontakt med mine tidligere kollegaer der som veldig raskt var veldig bekymret for de som en hadde inne i hjelpeapparatet der. Det var jo også en tjeneste som ble stengt ned fra starten. Det kom i gang igjen etter hvert, og det en kanskje ser, og som en i hvert fall er bekymret for, det er at de som har aller mest behov for å være i dialog med et hjelpeapparat, og som en har klart å få inn i tjenester, er de som lettest forsvinner ut igjen. Så dette er det utrolig viktig at vi er tett på. Derfor så ser jeg også frem til å høre nærmere fra forskningen og praksisfeltet om deres synspunkter og erfaringer om hva denne krisen har lært oss og hva vi kan ta med oss i det videre arbeidet. Så jeg håper med mindre et eller annet skjer, så kan jeg få være her sammen med dere et par timer. Som en avslutning så vil jeg gjerne få si noen ord om hvordan vi følger opp forpliktelsene våre etter Istanbul-konvensjonen. I midten av september leverte vi vår første rapport til Europarådet om implementeringen av konvensjonen i Norge. Det ble også levert en skyggerapport fra Sivilsamfunn, koordinert og ført i pennen av JURK, Norske Kvinners Sanitetsforening og Krisesentersekretariatet. Og denne skyggerapporten vil vi få presentert nå senere i dag, og jeg har også skjønt at begge disse rapportene ligger på Europarådet sine nettsider, som alle kan få sett på dem også digitalt. Neste steg i rapporteringsprosedyren er besøk fra overvåkingskomiteen Grevio i mars neste år, der komiteen vil møte representanter både fra styresmaktene og fra frivillig sektor.
Endelig rapport fra Grevio ventet å være klar i januar 2022. Og som mange av dere sikkert kjenner til, så arbeider regjeringen nå også med en ny tverrdepartemental, vanskelig ord, handlingsplan mot vold i nære relasjoner. Planen følger opp den politiske plattformen vår fra Granavolden og skal etter planen legges fram i februar neste år. Handlingsplanen skal bidra til å imøtekomme forpliktelsene i Istanbul-konvensjonen, og vi legger de fire P-ene til grunn: prevention, protection, prosecution og integrated policies. Altså forebygging, bistand og beskyttelse, straffeforfølging og helhetlig og samordnet politikk. For første gang vil handlingsplanen i tillegg ha en egen del om vold og overgrep i samiske samfunn. Og det er klart, når en følgte avdekking av situasjonen, hvordan det har vært i Tysfjord for eksempel, så er det jo veldig bra at vi tar tak i lukka miljø, uansett hvor det måtte være hen, for å kunne komme inn både med opplysning, hjelpe de som trenger det mest og komme i gang med gode tiltak. For i ytterste konsekvens så kan vold i nære relasjoner føre til tap av liv. Rundt en fjerdedel av alle drap i Norge er partnerdrap. Langt de fleste offre er kvinner. Høsten 2018 så satte regjeringen ned et utvalg som har gjennomgått et tall på drapssaker der gjerningsmannen var dåværende eller tidligere partner. Målet er å avdekke om, og i hva slags grad, og på hva slags måte, det eventuelt har vært svikt i det offentlige tjenesteapparatet sin håndtering i forkant av partnerdrapssakene. Utvalget skal leveres i utgreiing 15. desember i år, og vil gi oss et godt grunnlag for å kunne vurdere hvordan vi kan bli bedre på å forebygge og hindre slike drap fremover. Det er viktige tema og det er viktige saker vi alle jobber med. Å være trygg i egen heim og være trygg med de som står oss nærmest er jo helt grunnleggende for å kunne leve gode liv. Vi må fortsette å sette lys på og snakke om og få kunnskap om og sette i verk tiltak på dette området. Takk for oppmerksomheten og lykke til med resten av dagens konferanse. Tusen takk for det. Da har jeg gleden av å introdusere Monica Platek, og hun skal delta med oss digitalt, så da blir det bare litt grann fikling med PC-en for min del her. Men jeg kan prøve å gjøre begge deler samtidig, skal vi se. Monica Platek, hun er professor i kriminologi ved Universitetet i Warszawa. Skal vi se. Og hun er med oss her. Ok. Og hun skal gi oss litt historisk kontekst for de politiske bevegelsene vi ser i Europa i dag, som statssekretæren nevnte, som blant annet fører til at Polen, Ungarn og Tyrkia snakker om å melde seg ut av Istanbul-konvensjonen. Og den ble jo laget for mindre enn 10 år siden, så hva er det som har skjedd som nå gjør at flere land vurderer å trekke seg? Det er bakteppet for det innlegget vi nå skal høre. Hello everybody. Very nice to see you. Hello. Thank you very much. So let me introduce myself once more. I'm Monica Platek from the law faculty of Warsaw University. I hear myself in phone, but it's all right. I was asked to talk about violence prevention in time of crisis. And when you look at the picture, which is on the right side, this is the picture that was done 4 years ago during the so-called Black Strike, when the
Polish government and parliament, which is more or less the same, was trying to impose the ban on abortion and limit the reproductive rights of Polish people. On the left side, this picture shows what's going on right now in Poland in the streets, because using the pandemic, Kaczyński and his people abusing and using the body that was called and is still called Constitutional Tribunal, but Constitutional Tribunal that's supposed to check if the parliament is doing the proper law. Today, from 2015, when the Kaczyński got to power, this is the body which actually is doing what Kaczyński wants. So the ban on abortion is something that was introduced on 22nd of October in the middle of pandemia, hoping that it will not really went into the protests as it were before. Those protests are happening. And as you can see in those names, it is said that women's rights are the human rights. It is something important to state here because it is something that is not very well understood. And there's also something new because there is the statement, Grzecznie miło już było. We were already nice and obeying. Now it's the end of it. It's the war. And of course, you know, it is done in the name of life and saving life. But again, on the right side, you've got photographs from 2 years ago when the people with disabilities were trying to turn attention of the parliamentaries and the government on their situation, which is less, I mean, it's really horrible. So coming back to the very subject, to the violence prevention in time of crisis, I know that I was asked to talk about what's going on in Hungary, Turkey, and Poland. But I think it is important to state that we know so much and we are worrying so much about the violence against women, because right now the information about what's happened during decades is coming to us. It starts from Me Too movement to sex scandal in Nobel committees. These are all actions that were taking decades. So the fact that we know now about it is something new, but it doesn't mean that the problem itself is new. So this is something we have in common. On the right side, I'm only stressing different possible models on react on violence against women, on domestic violence. And if you are going to be interested, we can talk about it later. But here I want to stress the first difference between those three countries you asked me to talk about and the rest of the world. I think that the difference is, first of all, most of the countries accept the fact that violence against women and gender violence is a problem. The three countries we are talking about will try to avoid acknowledging this. The second issue is related to the characteristic of the action undertaken by people in power. So what I propose to say, what I propose to talk about is, first of all, to just ask the question, why in the first place Turkey, Poland, and Hungary sign the Istanbul Convention? The second point that I propose you is to talk about, well, why do they want to withdraw for it? What are the social, political reason and consequence of this action? I hope I will manage to get to the common ground. What's happened? Why do we face this backlash? It is kind of backlash. And I would like to finish with thinking and deliberating the practices that we observe in Hungary, Poland, and Turkey, and ask the question, is it something that will stay in those countries, or is it something that might be contagious? I must admit that for me, this invitation is very much special for several reasons. I mean, Norway is close to me, but for me, it is so strange that the Ministry of Justice is organizing already the first conference to celebrate, but also to evaluate and think about
How do we implement the Council of Europe Convention on Preventing and Combating Violence Against Women and Domestic Violence? It is characteristic and it is specific. And of course, when you take those Council of Europe countries, the situation we have right now is that there is 12 countries with signature that is not followed by ratification. Hungary is one of those countries. And the total number of ratification is 34. European Union signed the convention. So Turkey is the first country, 2011. Norway is actually that signed and also ratified. One of the first countries that ratified it. Poland is the second in this list. Norway is the last. I will come back to the observation that Norway did while ratifying because it is also characteristic and interesting. To answer the question why Turkey ratified the convention, well, this is obvious that on one hand, this is the case of Opus versus Turkey, which actually provided the very clear information that the response to domestic violence in Turkey is far from being acceptable and proper. So this was a demonstration of a goodwill. It is also in the time when Turkey probably hoped to be part of the European Union. It is part of the Council of Europe country that wants to demonstrate its goodwill towards the human rights. And this is other political climate that is responsible for the fact that case of Opus versus Turkey is, the state is reacting towards Miss Opus, but it is also declaring goodwill to fight against domestic violence. You have the same attitude in Poland. The Poland is different in that sense that those pictures on the right shows that we are aware that our law on rape and other sexual offenses is far from being in accordance with what the Council of Europe require. We are aware of the fact that to be a woman in Poland, it's actually dangerous for your health and for your life. We also know that there is a problem with the cases of beating and actually killing women. We have about 500 killings per year. It is much less than the car accidents ended with death. But in those 500, there is regular 30% of the deaths that is coming from the domestic violence, and most of the victims are women. Sometimes they are children, sometimes they are sons. So here you can see the president, who were actually not very much willing to sign this convention, and who was pushed by the very strong female groups. But again, we are still in 2015, before October 2015, when Kaczynski and his group is coming to power, where there is at least declaration to respond to the human rights, respect human rights, and respect women organizations who are very much pushing to it. That this interesting, observation of Norway on ratifying the convention is extremely important because Norway is stating that it is very strange and amount to reservation to stress that Poland will apply the convention in accordance with principle of the constitution. So you can see already here that with this nice president, we are having problem because yes, Norway is right. It is a reservation. This reservation should not have a place because according to Polish constitution, article 91, first of all, a ratified convention is part of the Polish law. Second, ratified convention is prior. It has this place which is before the regular laws which are done in Poland. So this reservation is giving a sign that actually as far as some groups of people, women included, or people who are not heterosexual, people who might wish to have same-sex families, they are not going to be welcome. And if the Istanbul Convention is treated that way, that might be a problem. So
it is important to understand that even if those countries signed those conventions and ratified those conventions, it wasn't very much, they were not very much open to really put it in practice. Why convention is signed by Hungary? Again, these are women lobbies groups which are promoting it, and we are still in the situation where rape is a problem in Hungary. Orbán cannot pretend that it is not. So that's an element of it that they are signing. But in Hungary, it is not coming to a point that they are actually accepting it and ratifying. So coming to the next question, which is saying, why in fact Turkey, Poland wants to withdraw from convention and Hungary refused to ratify it, I think it is important to see specific issue which are stressed here. So Turkey official statement is putting strong emphasis on gender issue, sexual orientation issue, right? But another statement, and a straight statement from the Turkey is, sex equality is against nature. Women are not actually equal with men. This is some human rights people invention which has nothing to do with nature. And this whole convention might lead to the fact that people will get divorced. And that is against tradition and honor, and no one will tell us what to do. So that is already the narratives and the way of talkings which we have here. And I think that you have to include the fact that this is this white right-wing wind blowing, not only in United States, but also it's going through the whole Europe. This will be repeated itself. If you take Hungary, you also see that there is an objection to gender role is socially constructed. No, gender roles are not socially constructed. Of course, we are to protect women, but the gender roles are done from the God. It's heavenly imposed, and the equality between men and women is something that we should not talk officially. We have to take into consideration that in case of Hungary, you can see in this picture, assembly, the parliament in Hungary has the lowest proportion of female lawmakers in Europe. So that plays a role. And of course, there is this asylum seekers, which should be extremely shameful. I mean, the countries like Poland and Hungary actually sent a lot of people abroad who are refugee and who are getting access to other countries for help and accepting. So the way the whole problem is treated in Hungary, in Turkey, but also in Poland, is part of the same scenario and the same agenda. So, you see, here you've got why Poland wants to withdraw from the convention, and I allow myself to check how far those arguments that are giving are true. But first, I would like to turn your attention to the statement of the president of the country. The official statement of the president of the country is, above all, do not apply the Istanbul Convention. And this is done just a few weeks after the convention was ratified. This president of the country in Poland has very little really obligation. One of his most important obligations is to be a guardian of the Constitution. Constitution, I just quote you, is telling you that convention is part of the country law. Convention should be a priority above the other laws. The president who is coming in front to people and saying, above all, do not apply the Istanbul Convention, is actually breaking this constitution. So that is, he also creates the atmosphere, he's giving the tone in which we can discuss the issue of women, domestic violence, gender issue, politics that is behind it. So what are the official argument? Polish law is sufficient to deal with gender-based violence. And here, actually, I could talk probably for 2 hours, so I have to stress myself as far as possible to just show you how far it is untrue. First of all, we did not have the economic violence. We simply did not know this term. This is new, and this is only thanks to the convention. Domestic violence, when it is done by ex-spouse, is not in the Polish law.
it enters because of the convention. And actually, even with the convention, it's not true that we have a sufficient law, because this government was trying to change the law to such an extent that it was stated that, first of all, the first beating is not a violence. So you cannot use any law that concerns the fighting violence. Second, if anyone should interfere with the family, it should be only with the permission of the victim. So you can see how far really this government is basing on promoting gender-based violence and not opposite. Of course, there is no diagnosis of domestic violence. Convention requires statistics. We are avoiding those statistics. No emergency telephone required by the convention, introduced only because of the convention. No gender-sensitive training. It is stressed very strongly. It's not enough to change the law. We have to change the way we think. We have to understand what is proning us towards the violence. It is in the convention, not in practice. And last but not least, no proper definition of rape. This is, again, something that I could talk for a very long time, making it very short. It is still not changed, although there is a lot of writings, a lot of speeches in Poland from 1932. And 1932, it was very modern, but now it's not anymore. It is based on so-called sexual freedom. So all you can say is no means no, while the convention is very simple in it. In Article 36, it is stated, it is sexual violence when it comes to the sexual intercourse without parties' enthusiastic consent. So the consent introduces us into the new way of thinking, into the concept of sexual autonomy. We don't have it. So it is Polish law which is sufficient. It's not true. But there is another statement, and this statement is extremely important, and I think also present in Hungary and in Turkey. It is against Christian values, and it is attack on church. Again, it is not true. All the convention is saying is that you cannot justify violence with the religious belief. But it gives you a point that, in fact, if something is against the church, and the church loves to control sexual behavior, and the church will tell to the people who are victim of violence, well, that's your cross. You have to carry it on. It's important to be nice to your partner. And if your partner is coming and is drunk, well, nevertheless, you should serve him with sex, because this is your duty. That's the narratives we are getting, not only in the church, but you also get these narratives from the official statements. It promotes homosexuality. Well, my point is that even if it would promote homosexuality, then what? Right? But of course, convention is not doing it. It questions traditional natural roles of men and women. You can see again the same. It is in Hungary, in Turkey, and in Poland. Natural roles are not natural, and the state is obliged to take it into consideration, and we will prove it in a second. It promotes feminism and gender. Gender is an interesting point, because it started from the church, but it went to all those countries who were formerly totalitarian country, and it is not by an accident. Well, I do hope that it would promote feminism. It's more complicated. But the last is maybe funny, but it is also coming from the official statement. It forces boys to become either female or homosexual. Well, if this would be so horrible for boys to be a girl, of course it's not. But it again shows where are the sentiments. Boys and girls are not the equal. Well, I want to turn your attention to one thing. I mean, it would be easy to laugh at all those arguments that are given, but here is the statement from the convention. Article 12, general obligation, are saying that all the convention is asked for to eradicate domestic violence, to eradicate gender-based violence, you have to eradicate prejudice, custom, tradition, not Christmas and not spring festivals, but you have to eradicate those traditions that
put an idea of inferiority of women as something that is normal and allows bad stereotypes, which are imposing on women the obligation to carry on whatever is happening to them. But this is from now. This is from 2015 in Poland, 2017 in Norway. But actually, UN Convention, CEDAW Convention, in Article 5, and this convention is in Poland as a part of the Polish law from 1982, states more or less the same. All the convention requires to eradicate all the discrimination of women is to elimination of prejudice and so on. So you can see that questioning gender, questioning tradition, and questioning all those elements is the best proof that Polish government, but also Hungarian and Turkey government, did not do much during the last 40 years to implement the CEDAW Convention. And I think that one of the reason in it is that CEDAW Convention did not bring the instrument, tools to implement the convention. Istanbul Convention is bringing those tools, and this might be the reason why it is becoming so dangerous for those who do not want to do it. So now, how do you making the shift? How do you changing? How do you coming from accepting convention to trying to withdraw from convention? And I think it is important. I just, again, this could be the 2 hour speech, but just to note several elements. You start with the language. You start with this language where fetus become unborn child. Then you go into, actually, Francis Pope should say sorry for what he's saying, because he's saying that gender theory is part of the global war on marriage and family. Well, it is not a global war on marriage and family. It is something that explains why marriage and family are very often in such a bad shape, because of not taking into consideration that it has nothing to do with nature, but quite a lot of to do with prejudices and standards and tradition that we imposed on those families and on those marriage. But of course, this is something that serves a bigger project that we have here. But you have to, I don't know how it looks in Hungary. I know that in Hungary there is a very similar fight against people who are transsexual, filled with hate, filled with bad words and dehumanized practices. Well, we have that against, well, Turkey also. We have that against LGBT people, women, feminists, but also against the people who are with special needs. How do you start doing it? What was the mistakes that we've done? I don't think that those mistakes are done in Hungary and Turkey. I just don't know about it. Yes? Okay. So I will be... Okay. I will be finishing. So what we've done was the religion in school, questioning human rights, accepting statement that LGBT destroys the family. And then you've got the state-organized action, which are organizing LGBT-free zones, very much combined with the action of the church. You've got those officially accepted activities of the government that is fighting with gender. And actually behind that, you have to take it into consideration that what is happening is that from destroyment of totalitarian regime, it is easier to change the name, it is more difficult to change the practice. So the moment we get into the new regimes, which we call democratic, and we did start building democracy, on the one hand, you open the venue for different groups to come up and ask for being respected and having the human rights. On the other hand, you've got this traditional
governments which cut and incentives from the international atmosphere that starts with strong national chauvinism, caste outsider, anti-elitism. I didn't want it to call it the neo-fascism. I think that right-wing populism is better. The new data report showing the restoring natural order is indicated why the former countries which were totalitarian are used to really accept those very right-wing policies. It's simple. I mean, before it was party, Communist Party, who was above the law. Today it is church that is above the law. So the communication with church, the union of church and state, serve actually the purpose to bring us to build the national pride, which is extremely neo-fascist. And in order to finish it, and I will finish it, I just want to tell you that we have to be aware that we were sure that what's happening in Hungary will never happen in Poland. It did. It is happening. It is our present reality. So I think that if we don't act together, and if we don't, if we accept that this is just in some countries, well, what's happening in Poland, Hungary, and Turkey is contagious. So as the guy who is Marian Turski, Professor Marian Turski, who said, well, Auschwitz did not fall from heaven. It is from accepting step by step all kinds of limitation, which allows to say that human rights are something that we just invented, and that there are more important things than the rights of women to decide about reproductive rights. And a freedom of speech is actually not something that is most important as well, especially in the time of COVID. I will stop here and give you space in case for reaction. Okay. No, well, then we will move on and say thank you very much. Thank you. Have a good conference. Kjenner du noen som utsatt for vold? Sannsynligheten stor. En av ti norske kvinner opplevd voldtekt. Nesten like mange kvinner levd med en partner som slått, sparket eller tatt kvelertak på dem. Dette burde alle vite. Vold et stort problem i Norge. Den rammer mennesker rundt oss hver dag, uavhengig av alder, etnisitet, seksuell orientering, yrke og økonomisk status. Den rammer mange flere enn du tror. Fordi vold ikke bare fysisk. Handlinger som truer, ydmyker eller kontrollerer deg også vold. Hvis noen tar opp lån i ditt navn eller forfalsker underskriften din, så det også vold. Alle burde vite dette. Og at kvinner og jenter spesielt utsatt for vold. Derfor gikk mange europeiske land sammen om en lov som skal beskytte alle som opplever vold fra en som står dem nær. Det var starten på Istanbul-konvensjonen. Loven slår fast at staten plikter å beskytte deg mot vold fra dine nære, også hvis volden skjer innenfor hjemmets fire vegger. Jevnlig undersøkes det hvor godt Norge tar dette ansvaret, og den nyeste rapporten viser at staten må gjøre mer for å forebygge vold. Myndighetene må erkjenne at volden rammer kvinner og jenter i særlig stor grad, og utarbeide tiltak og endre norsk lov i tråd med dette. Og det må utarbeides en kriseplan på voldsfeltet, slik at nødvendig informasjon om hjelp når ut til de voldsutsatte. Dette burde alle vite. Si det videre. En skyggerapport gir andre perspektiver på det arbeidet som Norge gjør mot vold i nære relasjoner, og det skal nå JURK, NKS og krisesentersekretariatet fortelle oss om. Vær så god, Tiril, Ida og Veronica.
Dette var vår førpremiere på vår film som skal utgjøre lanseringen av skyggerapporten til Istanbul-konvensjonen av 2020. Og det denne skyggerapporten vi skal prate om nå. Mitt navn Veronica Wiese, og jeg fagrådgiver i JURK, juridisk rådgivning for kvinner. JURK bistår blant annet voldsutsatte kvinner med juridiske spørsmål. Jeg heter Ida Hansen, jeg seniorrådgiver i Norske Kvinners Sanitetsforening, og vi har vold mot kvinner som en av våre absolutt prioriterte områder. Og jeg heter Tiril Vold Hansen og kommunikasjonsansvarlig i Krisesentersekretariatet, som paraplyorganisasjonen til Krisesenter i Norge. Og sammen så har vi tre organisasjonene ledet arbeidet med å lage den skyggerapporten til Istanbul-konvensjonen 2020 på oppdrag fra Justis- og beredskapsdepartementet. I dag så skal vi snakke om følgende. Vi skal snakke om prosessen, altså hvordan denne skyggerapporten ble til. Og så skal vi selvfølgelig snakke om funn og anbefalinger. Og når det gjelder disse funnene, så har vi rett og slett tatt utgangspunkt i myndighetenes rapport, og konsentrert oss særlig om de funnene som myndighetenes rapport ikke sier noe særlig eller ingenting om. Målet med skyggerapporten jo at det sivile samfunn blir hørt. Det sivile samfunn har erfaringer og kunnskap om vold i nære relasjoner og vold mot kvinner som bør deles med ekspertgruppa Grevio, som den gruppa som skal overvåke at staten overholder sine forpliktelser etter Istanbul-konvensjonen. Ja, så skal jo en skyggerapport da egentlig være en kommentar til myndighetens rapport, men på grunn av covid-19-utbruddet så fikk jo myndighetene utsatt sin frist til september. Vi fikk derimot ikke utsatt frist, og det betyr jo at rapporten vår er uavhengig av myndighetene sin rapport. Så hvis dere leser rapporten, så kommer dere til å se at den mangler referansepunkter til myndighetens rapport. Men der prøver vi å gjøre litt opp for med dagens innledning da. Ja, og så kan det nevnes at oppdraget ble ikke gitt før i slutten av mai. Det betydde at organisasjonene i sivilt samfunn fikk svært kort frist. Ja, mange fikk så kort frist at de rakk rett og slett ikke å bidra med innspill til skyggerapporten. Selve høringen, den ble lagt til fellesferien, og det sier jo litt om prosessen. Gruppene og utfordringene som det vises til i rapporten er basert på innspill fra de som fikk tid til å bidra. Det betyr ikke at utfordringer som sårbare grupper står overfor, og som ikke nevnes i rapporten, er mindre viktig. Når Norge ved neste korsvei skal sende både rapport og en skyggerapport til Grevio, så er det veldig viktig at departementet tar kontakt med sivilt samfunn på en mye tidligere tidspunkt. Over 50 relevante sivilsamfunnsorganisasjoner ble invitert til å komme med innspill til rapporten. Tilsammen så bidro 13 organisasjoner med ekspertise fra hvert sitt felt. Og den ferdigstilte rapporten ble signert av 26 organisasjoner. I filmen vår så ser jo vi at vold ikke er bare fysisk. Og det er heldigvis noe som myndighetene anerkjenner i sin rapport. Og de sier også at reguleringen de gjør i forhold til de forskjellige voldstypene er i forbindelse med Istanbul-konvensjonen da. Men vi ser likevel fra det sivile samfunnet at det fremdeles er den fysiske volden som prioriteres i økt grad. Og det vi håper på da er jo at man kan få mer kunnskap om psykisk vold, og at man kan få bedre kunnskap om hvordan man kan innhente og sikre bevis i forhold til det. Og økonomisk vold det bør i større grad anerkjennes gjennom lovgivning som verner den utsatte. Det bør også bli et prioritert saksområde som blir underlagt fri rettshjelp. Digital vold har i løpet av få år vokst til å bli et betydelig problem, særlig i ungdomsmiljøer og hvor jenter spesielt utsatt. Reguleringen av digital vold fremstår som fragmentert og lite oversiktlig, og bør tydeliggjøres. Hva gjelder seksuell vold,
reguleringen mangelfull? Etter norsk rett det ikke stilt noe krav om at partene må samtykke før seksuell omgang. Hvis for eksempel en kvinne sier tydelig nei til sex, men mannen fortsetter likevel, og hun ikke tør å gjøre fysisk motstand i frykt for hans reaksjon, vil situasjonen falle utenfor dagens regelverk. Her kan loven forbedres. På dette området trenger kvinner et bedre rettsvern. Vi trenger en samtykkelov. Vi anbefaler altså økt kunnskap om hva psykisk vold og bedre bevissikring, bedre lovgivning og fri rettshjelp for økonomisk vold, tydeligere og mer helhetlig regulering av digital vold og en samtykkelov. Myndighetene erkjenner at volden i stor grad kjønnet, men tiltakene for å bekjempe vold kjønnsnøytrale og dermed lite treffsikre. Vi ser for eksempel at NO mangler en god del kjønnsdelt statistikk, og det et stort problem for forskning. Vi mener jo at all forskning må ta utgangspunkt i at det kvinner som hardest rammet av vold, og det gjelder egentlig all type forskning. For eksempel så bør man se på sammenhengen mellom vold i nære relasjoner og kvinners sykefravær og yrkesaktivitet. At volden kjønnet, det bør gjenspeiles i den kommende handlingsplanen mot vold i nære relasjoner. Nå hørte vi da at denne handlingsplanen ventet var i februar 2021, og vi ønsker særlig at den handlingsplanen skal hete «Vold i nære relasjoner og vold mot kvinner». Våre anbefalinger til myndighetene som følger. Tiltak direkte rettet for å bekjempe vold mot kvinner, kjønnsdelt statistikk og kjønnsperspektiv i forskning, kjønnsperspektiv i alle handlingsplaner. Myndighetene viser til at det finnes en rekke opplysningstjenester om vold på internett. Og det avgjørende at informasjonen om hva vold og hvor man kan få hjelp som voldsutsatt tilgjengelig for alle. Men så det jo også sånn at den økte digitaliseringen kan gjøre det vanskelig for enkelte grupper å få tak i informasjon. For noen kan det være utfordrende å ringe inn, for andre kan internett være et vanskelig sted å ta kontakt med folk, spesielt hvis man har dårligere digital kompetanse eller dårlig språkkompetanse. Så det altså helt utrolig viktig at informasjon om vold og de tiltakene som finnes, både på forskjellige språk, men også på forskjellige plattformer. Norge har omfattende forskningsprogrammer på voldsfeltet, og det kjempeviktig for å kunne komme opp med treffsikre tiltak når det gjelder å forebygge vold. Men fortsatt så mangler kjønnsdelt statistikk og kartlegging av mangfoldsdimensjoner. For eksempel så mangler statistikk over menn og kvinner, over vold mot kvinner og menn med nedsatt funksjonsevne, med innvandrerbakgrunn eller skeive personer. Våre anbefalinger til myndighetene derfor informasjon på ulike språk og plattformer, mangfoldsdimensjoner i forskning og statistikk. Myndighetene viser til at de utarbeidet en rekke handlingsplaner på voldsfeltet. Problemet at handlingsplanene ikke handlingskraftige nok. Planene må inneholde konkrete, langsiktige og treffsikre tiltak og forpliktelser, og følges opp med tilstrekkelig finansiering. Disse tiltakene, og da tenker vi på samtlige handlingsplaner, som for eksempel handlingsplanen mot voldtekt som kom for et par år siden, disse tiltakene må tilgodeses med årlige midler over statsbudsjettet. Og særlig bekymringsfullt det når samfunnet står midt oppe i krisesituasjoner, som det vi gjør nå. Da det veldig fort at midler til forebyggende arbeid, og da voldsfeltet som vi opptatt av, det blir nedprioritert. Og apropos krisesituasjoner, det kjempeviktig å få på plass en krise- og beredskapsplan på voldsfeltet.
Som det har vært nevnt tidligere i dag, så kommer det jo snart en ny handlingsplan mot vold i nære relasjoner, og da skal heldigvis og endelig det samiske samfunnet bli inkludert. Det synes vi er kjempebra, men vi synes også at det er på tide, for de har jo ikke fått noe tiltakspakke før. Og regjeringen viser jo selv til alarmerende statistikk når det gjelder vold mot det samiske samfunnet i sin rapport. Og da synes vi at det er litt merkelig at det i 2019 ble bestemt å legge ned krisesenteret i Karasjok, som var det eneste senteret med samisk kompetanse. Så vi har lyst i år å gi ros til regjeringen for at de i statsbudsjettet gir midler til et eget regionalt samisk kompetansesenter. Men så synes vi at det er litt rart da, å ha et sånt kompetansesenter uten et eget samisk krisesenter. Så våre anbefalinger er jo da at det skal være handlingsplaner som har konkrete, langsiktige og treffsikre tiltak og tilstrekkelig med finansiering. At man skal ha en egen krise- og beredskapsplan for voldsfeltet. Og at det må et samisk krisesenter på plass. Myndighetene erkjenner behovet for et koordinert hjelpetilbud. Hvis voldsutsatte har behov for støtte og hjelp fra ulike instanser, som politi, advokat, barnevern eller NAV, bør den voldsutsatte få forholde seg til én kontaktperson med en koordinerende rolle som skal sikre det tverrsektorielle samarbeidet. I dag så er det jo dessverre sånn at mange voldsutsatte ikke fanges opp av hjelpeapparatet, og mange blir også henvist fra instans til instans. Og derfor er det så utrolig viktig at alle relevante yrker der man kan møte på voldsutsatte har den voldskompetansen som skal til da, for å kunne se at noen er voldsutsatt og vite hvem man skal gjøre videre. Og relevante yrker det er det jo mange av. Det er alt fra barnehageansatte til sosionomer til veterinærer. Og vi mener at det trengs kursing i vold i disse yrkene, både utdanninger men også som kurs til de som allerede står i arbeidslivet. Det finnes så utrolig mange gode ressurser når det kommer til skolering, men problemet er at de brukes i for liten grad. Og et eksempel på gode ressurser som brukes for sjeldent er risikovurderingsverktøyet SARA for vold i parforhold og Patriark for æresrelatert vold. Myndighetene selv nevner både SARA og Patriark i sin rapport. Men de nevner ikke tall fra 2018 som viser at Øst politidistrikt gjennomførte risikovurdering i kun 168 av 680 partnervoldssaker i 2018. Altså 168 av 680 totalt. Og politiet selv de oppgir ressursmangel som årsak til at risikovurderingsverktøyene blir brukt så lite. Våre anbefalinger til myndighetene er derfor en kontaktperson med koordinerende rolle for den voldsutsatte. Voldskompetanse i alle relevante yrker. Alle politistasjoner må ha tilstrekkelig med ressurser til å ta i bruk SARA og Patriark. Myndighetene hevder at norsk rett er i tråd med Istanbul-konvensjonen. Norske lovbestemmelser skal tolkes i henhold til konvensjonens forpliktelser. Konvensjonen er likevel ikke inkorporert i norsk rett gjennom menneskerettsloven, og er derfor ikke forrang foran andre lover slik andre menneskerettskonvensjoner har. Dette er litt teknisk, men det betyr at dersom det viser seg å være motstrid, konflikt, mellom Istanbul-konvensjonen og en norsk rettsregel, vil norsk rett gå foran. Istanbul-konvensjonen er et superviktig instrument for å bekjempe vold i Norge. Den viser hvordan staten skal ivareta sine menneskerettslige forpliktelser overfor den voldsutsatte. En så viktig konvensjon bør veie tyngre i konflikt med andre regler og inkorporeres gjennom menneskerettsloven. Anbefalingen: inkorporere Istanbul-konvensjonen i norsk rett. Myndighetene understreker ønsket om å samarbeide med sivilt samfunn i oppfølgingen av Istanbul-konvensjonen. Og det er veldig bra, og det er noe vi i sivilt samfunn virkelig har lyst til å bidra med. Det er derimot viktig at vi blir involvert på en god og konstruktiv måte. Innspillsmøter der hver organisasjon får 5 minutter til å lese opp sine innspill er kanskje ikke den beste måten.
Vi trenger å få satt opp bedre med tid, og vi trenger at det legges opp til mer dialog. Våre anbefalinger til myndighetene derfor at det settes av mer tid og legges opp til mer dialog i møte med det sivile samfunn. Yes, det var egentlig det vi hadde tenkt å si. Vi håper at myndighetene som representert her føler at dere har fått både litt skryt og at dere har fått noen nyttige anbefalinger som dere kan ta med dere videre i arbeidet. Og for alle sammen som ønsker å vite mer eller lese rapporten, så den på denne nettsiden. Da kan vi egentlig ta imot noen spørsmål hvis det noen som har det. Oi, da var det noen spørsmål. Jeg lurer på om det noen synspunkter på det med voldsutøvelse. Vi får jo ikke bukt med volden før voldsutøvelsen stopper. Det fikk vi vel ingen innspill på til rapporten vår. Gjorde vi det? Nei. Det tror jeg skyldes litt av det jeg sa om prosessen innledningsvis, at vi hadde såpass kort med tid at det var for mange organisasjoner som dessverre ikke rakk å bidra med sine innspill. Så det ikke berørt i rapporten. Men absolutt viktig. Jeg forstod at dere hadde lyst til å overrekke rapporten. Ja, vi litt usikre på hvordan vi gjør med sånn med overrekkelse i koronatiden, men vi har veldig lyst til å overrekke den til deg, Hilleberg, hvis vi får lov til det, på en eller annen måte. Ja. Det bare jeg som har tatt det når jeg har spritet hendene mine, men jeg vet ikke. Skal vi se? Ja, de skal også få. Gi deg litt sprit også, vær så god. Sånn. Vær så god. Ja, Nei, det. Nei, virkelig ikke. Da vil jeg gjerne overrekke denne skyggerapporten på vegne av JURK, NKS og krisesentersekretariatet. Jeg har en til deg, og så har jeg tatt med en til justisministeren, som du kan ta med tilbake på kontoret. Og Line og Hilde har vi til etterpå. Vær så god. Tusen takk. Jeg bare sier takk for det, og takk for arbeidet. Det har hørtes ut til å være veldig mange både gode og interessante forslag, og vi skal gå inn i det, og takk for at dere har jobbet så raskt. Takk. Var det til spørsmålet der bak? Det har vi ikke tid til. Nei, nå må vi ta det på kammeren. Men dere skal også få en gave. Vi har ikke tatt på de, oppe siden lenge siden vi har tatt på de, og vi har spritet de. Vær så god. Her er kokebok fra Oslo Krisesenter i anledning 40-årsjubileet. Krisemat. Om det gode måltidet som samlende bidrag til å gi oss styrke. Vær så god og ta en bok hver. Ja, passende. Veldig passende. Blir bare stadig mer passende, dessverre. Da skal vi høre fra Linda Rustad, som kan få en spritet mygg her. Karin? Supert. I vår så ga Barne-, Ungdoms- og familiedirektoratet i oppdrag til Kilden å sammenstille det vi vet så langt om omfanget og håndteringen av vold under krisen. Så da skal Linda Rustad, direktør i Kilden, fortelle oss hva vi vet så langt om vold i nære relasjoner under og etter lockdown i Norge. Vær så god når du klar, Linda. Ja, hei, Linda Rustad heter jeg. Direktør Kilden kjønnsforskning.no. Kilden et nasjonalt kunnskapssenter for kjønnsbalanse og kjønnsperspektiver i mangfold. Det ikke alle her som kanskje kjenner oss. Vi en faglig uavhengig avdeling i Norges forskningsråd og jobber med å formidle og sammenstille forskning på kjønn og likestilling. Tusen takk for invitasjonen. Det veldig fint å kunne få være her og presentere
arbeidet som vi gjorde. Vi fikk I oppdrag av Bufdir, som det ble sagt her, som var ganske omfattende. Vi begynte på oppdraget I mai-juni, og 30. juni leverte vi et notat til Bufdir. Og oppgaven vi fikk, den var som følger. Vi skulle identifisere kunnskapsbehov og dokumentere konsekvenser pandemien hadde hatt for likestilling I Norge. I første omgang knyttet til vold mot kvinner, men også knyttet til arbeidsliv og økonomi. I tillegg skulle vi se på hvordan likestillingsberedskapen på lengre sikt kan bedres med tanke på nye lignende kriser. Vi skulle sammenstille og analysere innspill som framkommer gjennom dialog med forskere og samfunnsaktører med spisskompetanse på de ulike feltene. Og så skulle dette da fremkomme I tre notater som vi skulle oversende Bufdir. Og ikke nok med det, notatene skulle også inneholde anbefalinger om tiltak som bør iverksettes og problemstillinger for videre oppfølging. Og da jobbet jo vi... Så holdt jeg på å si, så snør og tårer rant I hele juni, og oversendte da et notat til Bufdir. Vold mot kvinner, vold I nære relasjoner, jo, som jo dere vet, et kjempeomfattende område. Og vi måtte jo da også avgrense det oppdraget vi fikk, og vi avgrenste det ved å inkludere et minoritetsperspektiv, Og det var bakgrunnen I å anta at minoritetskvinner av ulike grunner særlig utsatt under pandemien. Vi inkluderte også et regionalt perspektiv. Det store forskjeller I tilgang til hjelpeinstanser og infrastruktur I dette landet. De som bor på et lite sted kan være godt synlige når de beveger seg utendørs. Besøk hos andre var ikke mulig. Lange avstander kan gjøre det utfordrende å komme til hjelpeinstansene. Så vi mente altså det var grunn til å anta at den nedstengningen vi så kunne gjøre det enda mer ensomt og vanskelig I bygdene enn I byene. Selv om det var vold mot kvinner som var tema, så har vi også inkludert noen refleksjoner rundt menn, både som utsatt for vold, men også som voldsutøvere. Så dette har vi med. Det betyr også at det en del ting vi ikke har med. For eksempel bostedsløse kvinner og kvinner I rusmiljø, selv om disse gruppene også kan ha endret opplevelse av vold under pandemien og nedstengningen. Jeg tror det også litt sånn viktig å huske at det her var jo I på en måte den veldig akutte fasen. Noen kan jo ha opplevd mindre vold fordi det var færre folk I gatene, mens andre kan jo også ha søkt seg hjem til voldsutøverne. Men dette også da en tematikk. Vi fikk innspill på den tematikken, men vi har ikke gått inn I den. Når det gjelder alder, så har vi heller ikke kunnet være spesifikke. Vold mot mindreårige og vold mot eldre selvfølgelig en del av dette bildet. Dette diskuterte vi ganske mye, så når vi snakker om vold mot kvinner, så tenk på kvinner over 18, så betyr jo ikke det at alt også her henger sammen med alt. Vi har heller ikke inkludert et LHBTIQ-perspektiv, og vi ble informert om at det var allerede en analyse på gang som skulle gjøres av Proba-analyse. Den kanskje ferdig, men de skulle også se på LHBTIQ, også knyttet til koronapandemien, så det har vi ikke sett på. Ok, så hvordan løser vi da dette oppdraget? Voldsfeltet enormt, det komplekst. Det svært mange aktører I det norske samfunn som har som del av sitt mandat å jobbe med vold mot kvinner. Og I tillegg så vil jeg tillegge at dette også et veldig komplisert felt, og det skal jeg begrunne. Det tverrfaglig. Det gjelder også innenfor forskningsfeltet. Ikke sant? Det medisin, det helseforskning, det innenfor politi, politihøyskolen, det selvfølgelig samfunnsvitenskap, det innenfor barnevern, sosialt arbeid. Det altså et tverrfaglig felt. Forskningsmiljøene svært få. Det to veldig store, og det som NKVTS og det NOVA.
Vi satte sammen en forskergruppe, og vi fikk tak i Linda Sjåfjell fra Universitetet i Nord, og hun sa det ikke noe vits å leite videre nordover, det er ingen. Så det veldig få som forsker på vold og kjønn i Norge, men det to sterke forskningsmiljøer som jo har sin bakgrunn i bevilgningen fra justis. Det tverrsektorielt, ulike etater, med ulike perspektiver og ulike budsjetter og mandater. Ikke sant? Helse, politi, barnevern, det tverrsektorielt. Og ikke nok med det, det involverer både stat, det regionale, fylkeskommune og kommune. Dette voldsfeltet. Så dialogen i forkant av utarbeidelsen av dette notatet, så innkalte vi, vi inviterte til to workshop, en med forskere, og en med aktører på voldsfeltet, og da var det klart en diskusjon, hvem skal vi invitere til en sånn workshop? Og vi valgte å gå ned, on the ground. Vi var opptatt av å få tak i erfaringene, ferske erfaringer. Så vi inviterte ikke krisesentersekretariatet, selv om det var tenkt på. Vi gikk til et krisesenter, for eksempel. Så jeg vil bare fort remse opp de vi hadde på, som innspillsmøte. Det var LDO. Reform, ressurssenter for menn, Sør-Øst, politidistrikt, mediasenteret, overgrepsmottak og Oslo legevakt, Norske kvinners sanitetsforening, et familievoldskontor, Oslo krisesenter, et familievernkontor, likestillingssenteret KUN, og så deltok Bufdir som observatør. Dette var på en måte et forsøk på å få innspill av bredden av, på en måte, av feltet, da. Og i tillegg så innhentet vi jo materiale fra internasjonale og nasjonale aktører og nettressurser om vold mot kvinner og koronapandemien. For vi merket oss jo det at i mange europeiske land kom bekymringen rundt vold mot kvinner ganske fort. Den kom senere i Norge. Og nettressursene ble etablert ganske fort. De kom ikke til Norge. Så sånn at vi hadde nytte av å gå ut da. Og dette var selvfølgelig et veldig spennende oppdrag, men la meg også da minne om at vi gjorde det under pandemien. Ting var i flyt, mange mente mye, vi visste ikke helt hva vi egentlig visste. Og så vil jeg også minne om, pandemien ikke over. Vi hadde jo da en rekke spørsmål, vi hadde veldig mange spørsmål, og prøvde å systematisere dem og finne ut av hva det vi virkelig trenger å vite noen ting om. Hva vet vi om konsekvensene pandemien har hatt for vold mot kvinner i Norge? Altså, hva vet vi? Hva vil det være viktig å være oppmerksom på når samfunnet nå starter opp igjen, og hva bør gjøres for å fange opp nye tilfeller av vold mot kvinner? I hvilken grad fører permitteringer, isolasjon og usikre fremtidsutsikter til at flere debuterer som voldsutøvere? Hvilke forebyggende tiltak kan vi gjøre for å sikre bedre beredskap på voldsfeltet i fremtiden? Og hvilke tiltak bør settes inn nå? Og så skrev vi hvis pandemien kommer en ny pandemibølge, men vi jo der nå. Altså rett og slett, hva bør settes inn nå? Hvilke konsekvenser har pandemien hatt for digital vold mot kvinner på nett og i sosiale medier? Kvinner fra minoritetsgrupper mer utsatt? I så fall på hvilken måte? Og hva bør gjøres for å fange dette opp? Ganske store spørsmål, men jeg tenker helt sentrale å vite noe om når vi i en global krise. Og hva sier forskningen? Tilbakemeldingen fra samtlige aktører vi var i kontakt med, sa at henvendelser fra kvinner som trengte hjelp under nedstengningen gikk ned. Altså, vi vet at henvendelsene, uansett hvilken etat eller kontor vi snakket med, henvendelsene gikk ned. Og mange lurte jo på, og vi lurer fortsatt på, hva det skyldes. Og særlig selvfølgelig forskerne var opptatt av det, men jeg tror det også viktig for oss å være tydelig på. Det foreligger ikke empirisk forskning på vold mot kvinner under pandemien i Norge. Så vi vet ikke hva som årsaken til at langt færre tok kontakt med hjelpeapparatet. Vi vet ikke
om volden mot kvinner har økt I omfang under pandemien, og med omfang så mener jeg da flere utsatt for vold, eller mer vold mot den enkelte. Men vi har antagelser som baserer seg på tidligere forskning og erfaringer. Og så det viktig å huske på, denne krisen var spesiell. Vi vet, vi som, eller dere som jobber på voldsfeltet, at når krisen inntreffer, så øker volden. Men det som var spesielt med denne krisen var at det var ikke en økonomisk krise, sånn som vi kjenner fra finanskrisen. Da vet vi også at volden I hjemmet økte. Koronakrisen mye mer omfattende. Den rammer hele samfunnet, også helsemessig, og har derfor en helt annen dynamikk og slagkraft. Og det vi også har sett gjennom studiet foretatt av NKVTS at voldsutøvere benytter også smitten som en del av trusselbildet. Så hva kan vi da benytte oss av tidligere forskning? Hva forteller tidligere forskning? Jo, forskning gjort under slike tidligere kriser viser en økning av vold mot kvinner etter naturkatastrofer, for eksempel. Og at økningen varte I 1 til 2 år etter katastrofen. Vi vet fra tidligere forskning at kvinners voldsutsatthet øker som følge av økonomisk usikkerhet og stress, karantene og sosial isolasjon, samt dårligere tilgang til tjenesteapparatet. Det passer jo ganske godt med situasjonen sånn som vi kjenner den under pandemien. Studier fra andre land viser at kvinners voldsutsatthet øker under vanskeligere økonomiske forhold, og det at kvinner opplever en vanskeligere økonomisk situasjon kan gjøre dem ekstra sårbare dersom de I en voldelig relasjon. Det blir jo blant annet vanskeligere å bryte ut. Det samme viser en studie gjort fra Stavanger-området under oljekrisen I 2014. Det ikke nødvendigvis krisen I seg selv, men alle konsekvensene den får som gjør forholdene verre for kvinner. Og så har vi tall fra NAV. Og det ganske interessant, gjennomgått I en studie av Frisch-senteret, som viser at de som ble rammet hardest av permitteringer og arbeidsløshet under krisen, var kvinner, ungdom og personer med innvandrerbakgrunn. Og denne studien bekreftes I en oppdatert studie lansert onsdag forrige uke, så nå vi rimelig oppdatert her, dere. Og denne studien viste faktisk at kjønnsforskjellene ikke så store, men den viser noe viktig når vi skal snakke om vold mot kvinner. Den viser at kvinner I før krisa var mer sårbare økonomisk. Lavere utdanning, lavere tilknytning til arbeidslivet, deltidsstillinger. Kvinner altså mer økonomisk sårbare. Det vet vi I seg selv gjør dem mer utsatt for vold. Og så I tillegg så det da permitteringer. Flere menn rammes av permitteringer som skaper stress og sårbarhet. Og det var den måten vi I vårt arbeid også var veldig... Vi hadde også lyst til å se på... Altså det med å kunne se alt I sammenheng. Og det klart at å se på arbeidsliv og økonomi og vold I sammenheng også viktig. Ja... I tillegg, Linda Sjåfjell, forsker ved Universitetet I Nord, hun viser også at voldsutsatte kvinner allerede har en høy terskel for å kontakte helsevesenet og andre deler av hjelpeapparatet. Så selv om ikke vi vet så mye empirisk knyttet til denne pandemien konkret, så har vi veldig mye annen type forskning å lene oss på. Så det... Så på bakgrunn av den forskningen og de innspillene, må jeg også si, de innspillene som vi fikk, så det altså grunn til å anta at når regjeringen ber innbyggerne om å ikke belaste helsevesenet og unngå å besøke andre, så gruppen voldsutsatte kvinner neppe de første til å ta kontakt dersom de opplever vold. Dette reiser spørsmål om måten myndighetene har kommunisert krisen. Og om du har tatt I bruk tilgjengelig kunnskap om forhold fra tidligere tilsvarende kriser, med bakgrunn av den forskningen jeg allerede har nevnt. Dette skal jeg komme tilbake til om litt.
Vi har grunn til å anta at vold mot kvinner som ikke skjer gjennom nære relasjoner kan ha gått ned. Dette kan for eksempel gjelde overfallsvoldtekter, festvoldtekter, for vi har jo rett og slett ikke vært ute eller på fest. Så det kan på en måte ha vært en sånn positiv effekt da, på pandemien. Men det også grunn til å anta at volden kan ha funnet nye uttrykksformer gjennom digitale plattformer, og sånn som skyggerapporten også var inne på, at behovet for å gå mer grundig inn i digital vold, tenker jeg absolutt viktig. Etter at pandemien rammet, så har jo også, som statssekretær også sa innledningsvis, politiet har fått en rekke nasjonale og lokale føringer og innført flere tiltak. Som at de ble bedt om å prioritere vold og overgrep i nære relasjoner. Og de skulle også følge med på å risikovurdere løslatelser knyttet nettopp opp mot familievold. Og politiet skulle også ha tett kontakt med kommunene gjennom kriseteam, politikontakter, politiråd og jevnlig kontakt med krisesentrene. Og så har det vært også en styrking av politiets tilstedeværelse på nett. Så det er jo bra. Det som jeg tenker nå, det kom ikke raskt, men sånn litt sånn etterhvert. Og nå er vi i gang da med en ny krise, at dette ligger det jo da, eller en ny bølge, at dette ligger det også da potensielt mye å ta lærdom av. Hva førte denne satsningen til? Ble det foretatt risikovurderinger? Hvor mange? Hva var utbyttet av det? Hva kom ut av politiets kontakt med krisesenterne? Hvor jevnlig var den? Hva handlet den om? Og hva viste politiets tilstedeværelse på nett? Så jeg tenker det å høste av de erfaringene vi har fra krisen, kjempeviktig. Krisesenterne er det eneste tilbudet til voldsutsatte kvinner, menn og barn som finnes. Likevel fikk vi innspill om at det ser ut til at tilbudet ikke er godt nok kjent, heller ikke hos kommunene som har plikt til å sørge for dette tilbudet. At tilbudet til voldsutsatte kvinner, deriblant krisesenterne, var åpent under perioden med nedstenging, var heller ikke en del av informasjonen som ble gitt fra sentrale myndigheter på pressekonferansene som ble holdt. Bufdir har imidlertid oppfordret kommunen og krisesenteren til å informere aktivt ut om at krisesenterne er åpne og følger de anbefalte smitteverntiltakene. Men det finnes ingen fullstendig oversikt over hvordan dette har vært gjort lokalt. Og er det noe som bør undersøkes nå? Hva vet innbyggerne om krisesentertilbudet? Hvor kjent er det? Hvordan kommuniserer kommunen dette her? Må du være til stede på servicetorget? Er det på hjemmesida til kommunen i lokalavisa? Hvordan får innbyggerne informasjon om krisesenterne? Og så vil jeg anta at flere kommer til å snakke om krisesenterne etterpå. Så jeg sier ikke noe mer om hvordan det var å være krisesenter under pandemien, men jeg tenker at et også viktig budskap her, for jeg vet jo NKVTS hadde også to undersøkelser knyttet til krisesenterne. Når vi hadde innspill og de aktørene vi var i dialog med, krisesenterne er en del, altså, og en viktig del av kaka, men det er langt flere som også har en viktig rolle å spille i vold mot kvinner. Og så var det minoritetsperspektivet veldig viktig, og da tenkte jeg rett og slett at jeg skulle lese opp Mira-senter... hva da? Tre minutter igjen? Ja, da skal jeg ikke gjøre det. Da tror jeg meg henstille til rapporten. For da vil jeg komme rett på anbefalingene. Jeg tror det er andre her som også følger tida, men at det er ikke helt sammenstemt. Vi har tre anbefalinger. Og de deler vi inn i tre. Forskning og kunnskap tatt i bruk, bedre kommunikasjon, koordinering og beredskap på systemnivå. Det finnes lite forskning på pandemien, som jeg har sagt, men de sentrale tilbakemeldingene som vi har fått av håndteringen av pandemien, det vitner rett og slett om at man ikke har tatt i bruk den kunnskapen som finnes. Og det minner meg litt om det som dere sa her i stad, i forhold til at det finnes virkemidler. De brukes i for liten grad. Og det synes jeg er ganske alvorlig.
Vi har også en ganske, vi snakker også om behov for videre forskning. NKVTS skal I gang med en omfangsundersøkelse. Viktig at den også tar inn over seg pandemien og koronasituasjonen. Også bedre kommunikasjon. Og det også var et tilbakevendende innspill som vi fikk fra flere. Og det rett og slett at både fra de MIRA-senteret var I kontakt med, de krisesenterne var I kontakt med, folk visste ikke at de var åpne. Og da tenker jeg at det ganske alvorlig. Og da tar vi det faktum med oss inn når vi også da sier at det behov for en systematisk og helhetlig beredskapsplan. Det finnes ikke. Som politiet sier, vi vet hva vi skal gjøre når det flom og naturkatastrofer. Vi vet at volden øker når det jul og under pandemier. Vi vet ikke hva vi skal gjøre. Og det ikke koordinert. Jeg tenker helhetlig, systematisk og forpliktende nøkkelbegreper. Og vi kommer også da med litt mer sånn detaljert hvordan dette bør gjøres. Og vi tror også det behov for rett og slett en kartlegging av denne kompleksiteten som jeg sa innledningsvis. Skal du lage en beredskapsplan som også inkluderer kommunikasjon, så må liksom høyrehanda vite hva venstrehanda gjør. Da må vi vite hva familievernkontoret gjør, hva politiet gjør, hva krisesenteren gjør, hvem har ansvar for å gjøre hva. Og som det ble sagt, vi vet det når krisen begynner. Du bruker ikke krisen til å tenke beredskap. Beredskap noe du kan og noe du øver på, så når krisen oppstår, så vet alle hvilken plass de har å få gjøre. Og det trengs da på voldsfeltet. Helt til slutt, siste notat, jeg må få si to år om det. Da skulle vi si noe om veien videre. Vi vet ikke hvordan våre forslag blir håndtert videre. Vi vet bare at det skal komme en handlingsplan, så vi håper at noe av det har vært nyttig for det arbeidet der. Men vi foreslår at det må opprettes en, vi kaller det task force, for det høres litt mer sånn action-prut enn en arbeidsgruppe. Men det egentlig det samme. Men en task force som rett og slett får I oppgave å monitorere videre oppfølging. Pandemien, konsekvensene, langtidseffektene ser vi kanskje om 2 år. Som ser på hele likestillingsfeltet, altså likestilling I hjemmet. Husk at barn og unge også handler om kjønn. Helt enig at vi må ha kjønnsperspektiv på dette arbeidet. Så en gruppe, en task force, som forskere, viktige aktører på feltet og NGOs, altså grasrotorganisasjonene, som får ressurser til å overvåke likestillingsfeltet. For det som dette har vist, da, dette arbeidet, selv om vi som har jobbet med likestilling I mange, mange år, vi har hørt om gender mainstreaming, men det som denne krisen har vist, det vel rett og slett at gender mainstreaming, det det vi ikke har. Hadde vi hatt gender mainstreaming, så hadde vi hatt et helt annet, det helt overbevist om, en helt annen forståelse av pandemier og konsekvenser for kjønn og likestilling. Så kan dere lese mer på kjønnsforskning.no. Takk for meg. Ja, hei alle sammen. Mitt navn Vanja Sæter, og jeg jobber som daglig leder ved krisesenteret I Salten, som ligger oppe I Bodø. Og der har jeg altså jobbet I snart 30 år. Jeg synes det så utrolig fint å være her I dag, av mange grunner, men kanskje også litt fordi at det faktisk ganske godt I disse tider å få komme ut av kontoret der jeg har suttet støkt I mange, mange måneder. Jeg skal altså dele med dere en historie fra den nye krisesenterhverdagen. Jeg skal være en stemme fra feltet, eller fra fronten som titelen sier. Det det viktig for meg å si at de opplevelsene jeg skal dele med dere nå, de krisesenter I Salten sine opplevelser. De ikke nødvendigvis representative for alle krisesenterne I Norge. Men likevel så vet jeg at noen av de erfaringene vi har gjort oss I Bodø, de felles for mange krisesenter. De siste månedene så har jeg hatt kontakt med mange krisesenter I hele Norge, så jeg vet at vi opplever mye av den samme virkeligheten.
Jeg har valgt å belyse min fortelling i dag i en ramme av kriseteori. For er det noen som er vant til å håndtere kriser, så er det de mange ansatte på krisesentrene i Norge. Vi forholder oss hele tiden til kriser, på individnivå, på gruppenivå og på samfunnsnivå. Allikevel så ble også vi, sånn som alle andre i Norge og i verden, tatt på senga i mars, når unntakstilstanden inntrådte i Norge. I hver krise så skjer det en prosess for håndtering. Og i traumatiske kriser så føler vi at vår fysiske eksistens, sosiale identitet og trygghet eller grunnleggende livsmuligheter er rammet og trua. Og deres traumatiske kriser kan også treffe samfunn. Vi deler traumatiske kriser inn i fire faser. Og når jeg skal dele med dere hvordan krisesenterhverdagen har vært gjennom denne perioden så langt, så vil jeg gjerne gjøre det i lys av disse fasene. Litt fordi at jeg har behov for å strukturere meg. For alle som kjenner meg vet at 30 minutter til Hovanya på krisesenter i Salten, ja, det er i beste fall magi. Men kanskje mest fordi at dette er jo virkeligheten. Vi har gått, og vi går fortsatt gjennom en krise. På krisesenteret som i resten av samfunnet. Sjokkfasen det er den første fasen i de fire krisefasene. Og den er preget av sterke avvergingsreaksjoner, vi har vanskelig med å bearbeide situasjonen, all psykisk energi brukes på å forsøke å forstå det som har skjedd, vi opplever sorg, angst og fortvilelse. Og når koronabomba smalt i samfunnet, så stoppet verden virkelig opp. Vi ble sjokkert, vi ble vantro og vi ble handlingslammet. Ved krisen til Salten så skjønte vi nok ikke alvoret til å begynne med. Vi vekslet mellom å bagatellisere og mellom å tenke katastrofe. Og de første dagene så avlyste vi alt. Kanskje mer fordi at vi ikke visste helt hvordan vi skulle håndtere situasjonen, enn fordi at vi var så flinke til å følge retningslinjer. Det var mange spørsmål som dukket opp. Hvordan kunne vi være sammen nå på jobb? Hva skulle vi gjøre med beboerne som vi hadde? Hvordan skulle vi ivareta dagbrukere? Kunne vi ta imot nye tilfeller på krisesenteret, eller måtte vi stenge ned? Mange telefoner gikk krisesenterene imellom. Vi delte tanker, undringer, og vi veiledet hverandre. I denne fasen så var ikke beboerne våre veldig preget. De stolte på at vi hadde kontroll. De stolte på at vi visste hva vi skulle gjøre. Vi var sjokkert, men vi var også klar over at vi hadde et ansvar, og ikke minst at kommunene har en plikt. Bodø kommune gikk raskt inn og tok ansvar for situasjonen også på krisesenteret. Kommunen definerte krisesenteret å være en samfunnskritisk tjeneste lenge før nasjonale myndigheter gjorde det samme. Vi fikk tilgang til veiledning fra smitteteam, vi fikk utstyr, vi fikk hjelp til å vurdere tiltak, vi fikk tett oppfølging, og alle ekstrautgiftene vi hadde ved krisesenteret i Bodø ble synliggjort som en del av kommunens merutgifter. Men sånn har det jo ikke vært for alle krisesenter i Norge. Særlig de krisesenterne som ikke er kommunale, de som er private organisasjoner og stiftelser, har blitt overlatt til seg selv. Og de har selv måttet finne løsninger. De har måttet bære belastninger av ekstrautgifter, uten ekstra tilskudd, uten noe hjelp og støtte. Og dette har for mange ført til at deres budsjett var brukt opp mange, mange måneder før året var omme. Uansett om vi var i sjokk, så var det noe som overskygget alt som vi måtte føle, og alle våre reaksjoner. Og da var bekymringen for brukergruppa våre. Vi ble mer bekymret for brukerne våre enn hva vi noensinne hadde vært. Vi visste
at veldig mange av de menneskene vi vanligvis møter på krisesenteret, nå satt isolert uten noen form for sosial omgang utenfor hjemmet. Mange hadde hjemmekontor, permitteringer, det var sykemeldinger, karantene, skolene ble stengt, barnehagene ble stengt, alle ungene var hjemme og ingen blikk fulgte med dem. Fritidsaktiviteter stenges ned, kollektivtransport reduseres og det blir vanskelig å komme seg til og fra. Alle hjelpetiltak som helsestasjon, tannlege og så videre som ser barn og familier ble stengt ned. Vi vet at psykisk helse ble utfordret, det samme gjelder rusproblematikk og det samme gjelder økonomiske belastninger. Og mens vi var bekymret, så kan vi bare forestille oss hvordan virkeligheten har vært for de som rammet av vold. Hvor håpløs og hvor maktesløs de må ha følt seg, når de for det første blir bedt om å holde seg hjemme. Og vi vet at de kanskje skal være sammen med en hjemmeværende voldsutøver 24 timer i døgnet. Vi vet at store deler av hjelpeapparatet ikke lenger tilgjengelig. Og vi vet at vi blitt oppfordret til å ikke belaste helsevesenet. Og mange tenker også at om de skulle oppsøke hjelp, så vil de sette seg selv i fare for smitte. Når vi går over til reaksjonsfasen i samfunnet, det er i den fasen at de emosjonelle reaksjonene kommer mer fram. Det er nå vi starter å ta inn over oss hva som har skjedd. Vi opplever sorg, depresjoner, gråt og fortvilelse. Og vi opplever å mangle og miste initiativ. I reaksjonsfasen på krisesenteret så begynner alvoret virkelig å gå opp for oss. Vi kjenner på hvor stort dette er, hvor alvorlig det er, og vi mister tidvis motet. Vi begynner å kjenne på tegn og symptomer, og vi blir alle redde for at vi ikke skal klare å drive krisesenteret videre. Men jeg må si at både ved krisesenter i Salten og ved alle andre krisesenter som jeg har hatt kontakt med i denne perioden, så mener jeg å påstå at vi ikke en eneste gang har mistet brukerne våre av syne. Beboerne er blitt fulgt opp med trøst og støtte, råd og veiledning, også på smittevern. De dagbrukerne som vi trygt har kunnet ringt, de har vi hatt tett kontakt med. Men så klart så har frykten vår vært stor for de brukerne vi ikke lenger når. Og oppi alt dette vi står i, så skal vi rapportere. Og det har vært utrolig mange henvendelser. Ganske tidlig begynte vi å få forespørsler og pålegg om rapportering. Rapporteringen har i noen tilfeller vært både omfattende og ganske hyppig, og mange ledere har følt frustrasjon over den tiden dette tar. Akkurat nå, når vi har så mye annet å stå i. Allikevel så anerkjenner vi viktigheten av å sette søkelys på og dokumentere de utfordringene vi som jobber med voldsutsatte møter. Unntakstilstanden har også fått store konsekvenser for bemanningssituasjonen på krisesentrene. Av hensyn til smittefare og sårbarhet så avviklet de fleste hjemmekontor på omgang hos oss på krisesenteret i Salten. Noen av oss har måttet vært hjemme for å ta seg av barn når skole og barnehage har vært stengt. Men ved vårt krisesenter har vi enda ikke hatt sykemeldinger. Vi har heller ikke delt oss inn i lag fordi at vi synes det har blitt sårbart i forhold til avvikling av turnus og faste oppgaver. Men vi har tilrettelagt lokalene våre, og vi har i minst mulig grad vært sammen. Umiddelbart når koronabomba smalt, definerte vi krisesenteret å være en karantenesone. Det innebærer at alle vi som jobber ved krisesenteret må forholde oss som om vi er i karantene i denne fasen. Det betyr at vi har gått til jobb, og så har vi gått hjem. Og så har vi ikke omgåttes noen andre enn de vi bor sammen med. Alle har vært svært, svært forsiktige. Den pandemiplanen som vi lagde ved krisesenteret i Salten i innledningsfasen, den visste at hvis 5 personer ble sykemeldt på krisesenteret, så måtte vi stenge tiltaket.
Og dette stod for oss med gru, og derfor tok alle ekstra hensyn og gjorde den innsatsen som var nødvendig. Egentlig var vi i gang med nyansettelser på krisesenteret i innledningen i mars. Og da måtte vi legge på is, og det betyr at alle andre har jobbet ekstra mye for å ivareta kabalen og turnus, og det har vært en belastning for de ansatte. Alle prosjekter, alle oppgaver og opplegg som krever at vi jobber som team, blitt lagt på is. Mot slutten av mars så får vi en etterlengta og helt nødvendig anerkjennelse av Barne- og familiedepartementet. Vi defineres nå som samfunnskritisk tjeneste, og vi får tilgang til skole og barnehage, og vi blir heller ikke omdisponert til andre tjenester. I Bodø kommune visste vi jo da tidlig, og det har vært en belastning for ansatte, en tanke på at de skulle ha blitt omdisponert til hjemmetjeneste eller rusomsorg, fordi at vi visste hvor lite som skulle til før vi ikke lenger kunne gi et krisesentertilbud. De som rammes hardest av unntakstilstanden er brukerne våre. Vi måtte ganske tidlig omforme tilbudet til brukere. Vi nedskalerte all dagbrukervirksomhet. Vi foretok ikke lenger noen fysiske møter med dagbrukerne. All oppfølging skjer via telefon, Skype, Teams og så videre. Gruppevirksomhet, fellesaktiviteter, felles måltider, gruppeturer. Alt sånt ble stoppet. Vi jobbet ikke med nettverk. Vi jobbet ikke med hjemmebesøk. Besøkstjenester og avlastningstiltak ble nedskalert. Det meste ble fjernet helt, for eksempel barnetilbudet til Redd Barna, helt borte. Tilgjengeligheten ble ikke endret, eller den ble ikke redusert. Den ble endret, men ikke redusert. Men opplevelsen av tilgjengelighet var helt klart preget. Vi snakket med ganske mange brukere etter hvert som hadde trodd at krisesenteret hadde vært stengt. Som hadde trodd at de ikke lenger kunne ta kontakt. Så den opplevelsen av at vi ikke var tilgjengelig, den var utbredt, i hvert fall oppe i nord hos oss. I ettertid så vet vi også at voldsutøvere har brukt dette som argumenter for å isolere, som isolasjonsteknikker. Da. Det ble også endringer i inntakskrav. Hver eneste kontakt med brukere nå ble preget av at vi måtte kartlegge en smitterisiko. Det ble utarbeidet kontrollspørsmål og overgangsløsninger mens vi utredet smittefare. Og litt morsomt, for vi har fått veldig god hjelp fra våre vertskommune som er Bodø kommune. De har vært utrolige på tilbudssiden. Vi er organisert under helse- og omsorgsavdelingen under helsekontoret i lag med smitteteamet. Og det betyr at vi har fått tett oppfølging. Men det er også helt klart at det ikke er alle som har god nok kunnskap om den jobben vi gjør. Så vi fikk da en rutine fra Bodø kommune med kontrollspørsmål vi skulle stille på telefon ved henvendelse, som handler om har du vært i utlandet, har du vært sammen med noen som er smittet, og så videre. Hvis ja, be vedkommende om å holde seg hjemme. Og da er det siste vi kan gjøre når vi får en henvendelse på krisesenteret. Og noen er i akutt fare. Det hjelper ikke da om de har 40 i feber. Og om de kommer rett fra Tyskland, om partneren deres er smittet av korona. Vi kan ikke be noen om å holde seg hjemme til smittefaren er over. Og det sier jo litt om hvor vanskelig det er for de som er utenfor oss å vite hva det er vi står i og hva det er vi representerer. En annen konsekvens av at vi har måttet jobbe annerledes med brukerne, er at vi har mistet effekten av kollektivet. Det at brukerne bor i et kollektiv og kan snakke med hverandre og støtte hverandre og dele erfaringer. Dette selvhjelpskonseptet har også blitt borte. Og jeg mener, og jeg vet at vi kan være uenige om det, også krisesenteret imellom, men jeg mener at det har vært en tap for brukergruppen vår. At kvinner støtter kvinner, eller at voldsutsatte støtter voldsutsatte, opplever vi som en kjempeviktig effekt i den prosessen som voldsutsatte står i. Det har vi også merket i disse månedene som har gått siden i mars.
at vi har hatt færre telefonhenvendelser. Dette merket vi umiddelbart. Det ble stille på telefonen. Det kom ikke telefoner fra mennesker i krisen, ikke telefoner fra etablerte brukere, og heller ikke telefoner fra samarbeidspartnere. Samtalerommet på krisesenteret står tomt, fordi at vi følger nå opp etablerte dagbrukere på telefon. Beboerne de flyttet ut, en etter en, og ingen nye kom inn. Ved krisesenteret i Salten så opplevde vi å ha tomt hus i 5 uker for første gang på 18 år. Helt tomt krisesenter. Dette gjorde inntrykk på oss. Vi ble satt ut, vi ble redd, og vi ble forvirret og tenkte hva skjer, og hvor er de hen, og hvorfor tar de ikke kontakt? Med tanke på at alle lignende situasjoner, alle lignende kriser, viser at forekomsten av vold mot kvinner og vold i nære relasjoner øker. Og så visste vi. Sannsynligheten er stor for at det er mer vold, og vi når ikke de som trenger oss. Også når det gjelder kontakt med samarbeidsapparatet, skjer det store endringer i denne perioden. For det første så har vi færre møter, og de møtene som er, de avholdes digitalt. Og det er bra fordi at de blir spisset og effektive. Men det vi mister er den uformelle praten. Det å drøfte saker litt i forbifarten. Det å snakke om litt mer enn hva den konkrete problemstillingen som står på dagsordenen. Mange deler av hjelpeapparatet er stengt. Mange har kortere åpningstider. Og det er ingen som vil komme på krisesenteret. Både fordi at man er redd for smitte, men også fordi at vi ikke vil ha noen inn som kan representere en fare for brukerne våre. Så blir hjelpere også sykemeldt. De er i karantene, de er hjemme med barn. Det er nok sant, som forskning viser, at samarbeidet har kanskje ikke blitt dårligere. Men det har endret karakter. Det er blitt sjeldnere, og det er blitt mer spisset og effektivt. Og vi har mange gode møter, men igjen, vi mister også noe. Når man i en krise går over i reparasjonsfasen, så innebærer det at man begynner å akseptere det som har skjedd. Man forsøker å finne tilbake til grunnleggende elementer som står for stabilitet og trygghet i tilværelsen. Denne fasen den innebærer et forsøk på å gi tilværelsen et nytt innhold og ny mening. I samfunnet så registrerer vi nå at antall smittetilfeller og innleggelser går ned. Men hvor lenge var Adam i paradis? Vi vet at nå er det igjen fare på ferde, men jeg har beskrevet situasjonen frem til nylig. Vi er blitt ganske teamskyndige. Hjemmeskolene er oppe og går i denne fasen, og vi har alle blitt pedagoger, gymlærere, gode på historie og matematikk. Og vi får igjen tak i utstyr, både dopapir og munnbind og gjær. Gode rutiner er blitt innført, og de følges. Og vi får koronakompiser, vi arrangerer 2-metersfester, og vi rocker på digitale konserter, og et eller annet er ferdig med å normalisere seg. Også på krisesenteret går vi inn i en reparasjonsfase. De ansatte de mobiliserer en kampvilje, og de er kreative, og de finner løsninger, og de blir sterkere team. Humor er blitt et viktig virkemiddel. Alle blir opptatt av at vi skal holde motet oppe, og vi skal holde humøret oppe. Og vi setter fokus på alt vi har lært i denne fasen, og hva som faktisk er blitt bedre. Vi har fått bedre og mer hensiktsmessig utforming av lokaler. Smittevernet vi har innført sikrer oss også mot annen type smitte. Vi har det ryddigere, og vi har det renere. Vi har mange flere arbeidsmiljøtiltak. Vi får økt kompetanse på smittevern. Vi får økt kompetanse på hva er egentlig en pandemi. Vi får god kompetanse på digitale verktøy. Bedre rutiner på skjerming inne på krisesenteret. Hvordan kan man skjerme brukere? Vi får mer tid sammen. Og på krisesenteret i Salten så får alle ansatte mer tid sammen med lederen, for plutselig så innfinner jo lederen seg på kontoret, og det har ikke vært helt vanlig. Vi har jobbet mye med interne utfordringer,
Og vi har ryddet i rutiner og i planverk og i skuffer og i skap. Og så har vi tilpasset oss. Ved krisen til Salten så har vi laget pandemiplan. Vi avvikler hjemmekontor og får det veldig godt til. Vi har hjemme, ikke nå lenger, men i denne fasen så hadde vi hjemmeskole på krisesenteret. Og det er det ingen som har tenkt på. Hvem er det som skal ha ansvar for hjemmeskole på krisesenteret? Og hvordan skal man avvikle det i forhold til rom, i forhold til personvern og så videre? Men etter hvert så fant vi gode rutiner også på det. Vi etablerte nye arenaer for kontakt, andre arbeidsmetoder, vi tilpasset oss smittevern, vi utformet lokaler, omorganiserte bemanninger. Så ingen skal si at ikke vi får det til på krisesenteret i Salten. Og her nede ser dere at de jobber med interne opplæring. For å få dette til, så bruker vi media aktivt. Vi har brukt både avis, radio, TV, vi har vært aktive på nettsendinger, vi har brukt sosiale medier, og vi har også brukt kommunens kanal for informasjon. Bodø kommune har hatt nettsendinger hver dag i en periode, en gang i uka i en periode, og nå hver 14. dag. Når man går over til det som i kriseteori kalles for nyorienteringsfasen, ja, da er gjerne de sterke emosjonelle reaksjonene forbi. Vi har akseptert ståa, og selv om ikke sorg og fortvilelse er over, så dominerer det ikke lenger hverdagen vår. Og sånn ser det ut for samfunnet. Når man er kommet til nyorienteringsfasen i koronakrisen. Samfunnet er oppe og går igjen. Sprit og avstand er integrert i oss. Det er blitt noe av det normale. Vi er kommet oss tilbake på jobb. Vi har igjen møter og konferanser, og ungene er tilbake i barnehage og på skole. Og vi er også over i nyorienteringsfasen på krisesenteret. Og det er en ny tid. Vi har en opplevelse av at krisesentertilbudet for alltid vil være endret. Vi har fått stor fokus på beredskapsplaner, på pandemiplaner, på smittevern og hygiene. Vi legger til rette, vi er blitt gode på skjerming. Og ikke minst så opplever vi en anerkjennelse for at betydningen av at krisesentrene alltid skal være tilgjengelig. Vi opplever en respekt for det arbeidet som blir gjort på krisesentrene. Og så er vi her, og det er tid som venter oss fremover. Vi har nok tatt et steg tilbake, og det er igjen grunn til å være bekymret for det som skjer. Det er en oppblomstring til og med i Bodø, der man har 13 nye tilfeller bare de siste dagene, som er voldsomt for lille Bodø. Og hva trenger vi fremover? Først og fremst, hva trenger vi på krisesenterne? For det er jo krisesenterne min stemme lånes ut til i dag. Jo, vi trenger å ha gode beredskapsplaner. Vi trenger å ha rutiner og strategier. Vi trenger å gjøre gode risiko- og sårbarhetsanalyser som ikke bare er knyttet til vold og angrep og trusselbilder, men også knyttet til samfunnskriser, både i forhold til helse, i forhold til økonomi og så videre. Vi trenger tett informasjon fra myndigheter, og vi trenger samarbeid og anerkjennelse, som jeg sa. Og vi trenger tilgang til testing, vi trenger tilgang til smittevernsutstyr, vi må ha veiledning, og vi må ikke minst ha økonomiske ressurser. Og så, dere, så trenger vi hverandre. For verdien av samarbeid og støtte og gjensidig veiledning og kontakt er blitt veldig, veldig tydelig i denne perioden vi har vært igjennom. En bruker sa nettopp i samtale til meg, mens hele verden stoppet opp og alle ble borte, så var dere der hele tiden. Selv om jeg jobber på et krisesenter, selv, så vil jeg takke alle krisesenterene. Alle krisesenterene i Norge for at dere var der og fant løsninger og tilpasset tjenesten og ivaretok alle de som trengte det, som dere alltid har gjort.
Historiske erfaringer viser at store kriser fører til store endringer, på godt og på ondt. Det finnes visstnok ikke et kinesisk tegn for krise. I Kina så henger tegnet for krise sammen med tegnet for mulighet og utvikling. Krise tvinger frem kreativitet og kan føre til noe som er nytt og noe som er bedre. Vi vet jo alle at vi har fått bedre rutiner, vi har fått gode smittevernsregler, vi har fått større oppmerksomhet på beredskap, mer friluft, økt handel på lokale varer, mer reise i eget land. Men mitt håp er at denne krisen har synliggjort verdien av krisetiltak rundt voldsutsatte, og nødvendigheten av at myndighetene tar et ansvar for at krisesenterne gis nok ressurser, tilstrekkelige rammer, støtte fra kommunene og anerkjennelse for det viktige arbeidet som er blitt gjort. Tusen takk for meg. Vi sier vær så god til deg, Elisabeth. Jamen, tak mig, og mange tak, fordi jeg måtte få lov til lige at komme forbi jeres konference i dag og fortælle lidt om, hvordan vi har arbejdet her under corona i Danmark, og hvad det har betydet for kvinder og børn, der er flygtet efter vold. Og jeg vil starte med sådan lige at præsentere, hvor jeg kommer fra, og så vil jeg bagefter fortælle lidt om det billede, vi så i Danmark tilbage i marts måned 2020. Og så vil jeg fortælle lidt om de ting, vi gjorde, hvad det politiske niveau gjorde, og hvad det så gjorde os som aktører i stand til at gøre for kvinder og børn. Men lad mig kaste mig ud i det, og så håber jeg, at mit danske er godt nok, og I forstår, hvad jeg siger. Ellers så giv besked om det, så kan jeg i hvert fald enkeltvis slå over i engelsk, hvis der skulle være noget. Jeg vil starte med at fortælle en lille smule om Danner. Danner er en gammel organisation i Danmark, stiftet af grevinde Danner tilbage i 1873. Så vi er ikke nye. Vi har været på feltet i rigtig mange år. Vi har et krisecenter med plads til 18 kvinder og deres børn. Vi har samtidig et tilbud, der handler om, at kvinder uden at flytte ind, kan få tilbudt ambulant forebyggende behandling i Danmark. Det er det tilbud, der hedder Sig det til nogen. Det kan I gå ind og google, hvis I er interesseret i det. Der kommer rigtig mange kvinder og går i terapi her hos os. Så er vi et videnscenter, der arbejder både nationalt og internationalt. Vi hjælper kvinder og kvinderetsorganisationer i det meste af verden med at opbygge kapacitet, med at opbygge kapacitet på krisecentre, med at træne deres personale, og så laver vi mere generelt ligestillingsarbejde, ganske ofte med fokus på køn og normer. Så er vi i Danmark en del af den nationale enhed, der hedder Lev Uden Vold. Jeg er formand for bestyrelsen og har været med til at stifte organisationen, som driver den nationale hotline i Danmark. Dertil, hvor alle kan ringe, uanset at man er udsat for vold, man er udøver af vold, eller man er pårørende eller fagperson, så er der en fælles hotline i Danmark, som drives af Lev Uden Vold. Så er vi jo også debattører og en politisk stemme, der råber højt om en verden fri for vold mod kvinder og børn. Og det ved vi godt, der sidder her, at der er vi ikke i mål endnu. Der er langt igen, før at vi kan sikre en verden fri for vold. Men vi gør, hvad vi kan for både at sætte nye tilbud i gang, og for at rette politikernes opmærksomhed på, at vold mod kvinder baseret på deres køn, er helt uacceptabelt i vores ligestillede samfund. Så har vi selv en... vi er åbent hele døgnet i Danmark. Man kan komme både på døren og ringe på, og man kan henvende sig telefonisk eller på mail.
til os, så vil vi forsøge at hjælpe så godt vi kan. Og som regel er der ikke plads på Danmark, når der kommer en kvinde, der har brug for hjælp her og nu, så hjælper vi med at henvise til et andet krisecenter. Der er nemlig ca. 60 krisecentre i Danmark. Så vil jeg sige lidt om, hvad der skete i Danmark under lockdown. Og jeg vil starte med de første dage. Og de første dage, der skal I tænke jer tilbage til marts måned, lige i starten af marts. Her var det den 10. marts i Danmark, hvor at Danmark lukkede ned. Jeg havde faktisk kommet hjem fra en konference i Sverige og nåede lige over grænsen til Danmark, da det hele lukkede ned. Og det, der jo hurtigt skete, det var, at antallet af henvendelser fra kvinder, som havde brug for akut hjælp, det steg. Det steg fra cirka 3 henvendelser i døgnet til 6 henvendelser i døgnet, hvor kvinder efterspurgte en plads på et krisecenter. Samtidig så gik FN's generalsekretær gik jo ud og advarede medlemslandene om, at det her, den her lockdown kunne eskalere vold mod kvinder, og at man skulle være rigtig opmærksom på, at kvinder kunne blive meget presset derhjemme under en lockdown, hvor man ikke går på arbejde, og hvor børn ikke går i institution, at det kunne være med til at eskalere volden af mange forskellige grunde. Så kunne vi samtidig konstatere, og det er et normalt billede i Danmark, at der var meget få ledige krisecenterpladser, særligt i hovedstaden, altså området omkring København. Der var meget få ledige krisecenterpladser. Vi lavede en plan her for vores eget krisecenter her i Danmark, og hvordan skulle vi passe på ikke at få smitten ind i huset. Og mens vi sad og gjorde det, så kunne vi jo se, at vores telefonlinjer og vores dør, at der blev pludselig meget stille. Der var færre henvendelser, end vi normalt ser. Der var færre kvinder, der rakte ud. Og der var særligt færre kvinder, der havde minoritetsbaggrund, altså som ikke er født i Danmark, færre end normalt af dem rakte ud. Og det blev vi selvfølgelig rigtig bekymrede for. Samtidig kunne vi se, at de henvendelser, vi så fik, der var volden meget akut. Den var grov, og den var farlig. Der var typisk tale om kvinder, der oplyste, at de var bange for at blive slået ihjel, og at de og deres børn havde brug for at flygte lige med det samme. Så har vi et tæt samarbejde med politiet og rakte ud til dem, og de kunne konstatere, at de rykkede ud til flere anmeldelser om vold end normalt. Så det vil sige, at det begyndte at vise sig, at der skete noget rundt omkring i de hjem, men at det så ud som om, at det var politiet, der ligesom kom ud og tog imod de her anmeldelser, men at krisecentrene ikke oplevede, at kvinderne henvendte sig med henblik på at få hjælp. Så gik vi, vi er en del af et internationalt netværk, og hver uge havde vi et webinar sammen med kvinderetsorganisationer fra mere end 130 lande rundt omkring i verden. Og det webinar, der talte vi om, hvordan så det ud i de enkelte lande, og vi delte også best practice og udfordringer. Og noget af det, der blev meget klart for os ret hurtigt efter lockdown i Danmark, det var, at der var det samme billede i mange af de andre lande, at volden tilsyneladende var eskaleret, men at der også var færre kvinder end normalt. I starten var der mange, og så blev der færre, der henvendte sig for at få en krisecenterplads. Man kan sige, at hvis man går tilbage til, hvordan ser det ud, da vi åbnede samfundet igen, så kom antallet af henvendelser omkring en krisecenterplads i Danmark hurtigt tilbage på normalt niveau. Der var en vis ophobning, og der var en forhøjet henvendelse i en periode, men så kom vi tilbage til normalt niveau.
Og i takt med, at antallet af samfundet åbner mere og mere, så ser vi faktisk en meget stor, altså mange henvendelser fra kvinder, som har brug for en krisecenterplads, men også i vores ambulante rådgivningstilbud. Altså kvinder, der nu på den anden side af en lockdown har levet med meget alvorlig vold, uden at de har haft mulighed for at få hjælp. Og de kvinder, de søger vores hjælp nu. Og mange af dem har ikke haft mulighed for at gøre det under lockdown, fordi at voldsudøvere har overvåget hver eneste skridt de tog, og fordi de ikke har haft alene tid og små pusterum i hverdagen, hvor de har haft mulighed for at række ud efter hjælp, eller for bare at få en lille pause fra volden. Så rigtig mange af dem har det rigtig svært, og har brug for al den hjælp, vi kan give dem her på den anden side af lockdown. Ja. Så vil jeg tale lidt om, hvad gjorde vi, og hvad gjorde vi sammen med andre. Først og fremmest så gennemførte vi en analyse. Vi har et videnscenter i Danmark, og der startede vi med at tage kontakt til Landsorganisationen af Kvindekrisecentre i Danmark, og sammen med dem sætte en undersøgelse i gang, der kunne prøve at kigge på, hvad var det for en situation, der var. Og der var vi omkring den 18. marts, så det var kort tid efter lockdown, der iværksatte vi den her analyse, og den tog cirka en uge at lave. Og noget af det, som analysen viste, det var, at der ville komme pres på krisecenterkapaciteten i Danmark, og det ville der komme af flere grunde. Det ville der komme dels fordi, at volden kunne... Vi havde en klar formodning om, også på baggrund af internationale oplysninger, at volden kunne eskalere, når man var fanget derhjemme, uden de her små åndehuller, jeg talte om før. Men også fordi, at krisecentrene, som jo normalt har kvinder boende i 3-4 måneder, at mange af dem, når vi tog kontakt til dem, de fortalte, at de ville være tilbageholdende med at udlogere kvinder, fordi der var ikke nogen kontaktperson på kommunen, der kunne hjælpe kvinden tilbage i et liv uden for krisecentret. Så det vil sige, at der var også en ophobning af kvinder, der ikke kunne komme videre i deres liv, fordi de var fanget på krisecentret. For det var jo ikke bare krisecentret, der lukkede ned for kan man sige, det udkørende arbejde. Det var også i høj grad det var personer i kommunen. Det var brobyggere, altså de organisationer, det gør vi også selv, som arbejder ude i boligområderne, og som hjælper kvinder og møder dem for eksempel på deres eget sprog og tilbyder hjælp. Alle de personer var trukket ud af områderne, og det betød jo dels, at kvinderne oplevede en stor isolation, men at de også, det også var meget svært at få kontakt som krisecenter til kommunen, sådan så man kunne få en kvinde til at flytte videre i livet ud. Det var jo alt fra at flyttefolkene ikke flyttede hendes ting på grund af corona, til at kommunen ikke havde mulighed for at assistere. Så derfor så vidste vi, at det her meget tidligt, at det ville blive et problem for os, og at der ville komme stort pres på kapaciteten på krisecentrene i Danmark. Gjorde vi det, at vi tog direkte kontakt til de relevante ministre og politikere. Vi har en rigtig god dialog med danske politikere i forhold til vold mod kvinder, og dem tog vi fat i og indledte en dialog om den her bekymring. Vi sendte dem analysen og havde efterfølgende en del møder med politikerne. Og så gik vi også ud i pressen og lagde tryk på og sagde, at der er brug for, at når man har nationale handlingsplaner, der skal sørge for, at samfundet hænger sammen så godt det er muligt under en lockdown, så skal man huske at tænke udsatte mennesker med. Man skal huske at tænke, at voldsramte kvinder, de bliver efterladt med en voldelig udøver uden mulighed for at komme ud og søge hjælp. Og det gælder også deres børn. Så der gik vi meget massivt ud i pressen og talte om det her. Så gik der ganske få dage, under en uge, så var der afsat 11 millioner danske kroner til oprettelse og drift af 55 nødkrisecenterpladser i Danmark,
i 4 måneder hen over sommeren i forbindelse med corona. Der blev også afsat ekstra 15 millioner til ambulante tilbud, blandt andet vores Sig det til nogen, så man både kunne hjælpe voldsudsatte, man kunne hjælpe voldsudøvere, og så kunne man have de her også nogle nødpladser til voldsudsatte mænd. Så samlet set så blev der afsat 26 millioner med meget få dages varsel til at hjælpe med at løse den her akutte situation, vi står overfor. Så hvad gjorde vi så? Vi fik besked på at oprette 25 nødkrisecenterpladser i København. Og det gjorde vi sammen med 2 andre gode krisecentre i København. Det tog 1,5 uge, så havde vi 25 ekstra nødkrisecenterpladser. Og det vi gjorde, det var, at vi allierede os med et hotel i København, der havde hotellejligheder. Og så fik vi lavet en rigtig god aftale med hotelmanageren om, at vi kunne lukke en hel etage af og i 4 måneder drive krisecenter på hans hotel. Der var selvfølgelig nogle ting, man skulle være rigtig opmærksom på. Det er jo først og fremmest sikkerheden for de kvinder, som kommer med en akut trussel om at miste deres liv hængende over hovedet. Men det var jo også spørgsmålet om at få medarbejdere med den tilstrækkelige faglighed ind med meget kort varsel og hjælpe. Og sørge for, at der hele døgnet rundt var plads til at modtage kvinder, der enten kom med politiet, eller som havde henvendt sig på hotlinen. At man var klar til at modtage dem med den fornødne faglighed. Det arbejde, vi lavede på nødkrisecentret, det var det, vi i Danmark, fordi vi arbejder i 5 faser for et krisecenterophold, det var den første fase. Det var det, der hedder stabilisering. Vi sørgede for, at kvinden fik et trygt og sikkert sted at bo til hende og hendes børn. Vi tog kvinder ind, som havde symptomer på corona, fordi vi kunne isolere dem i hotellejligheder. Vi sørgede for, at de fik noget at spise, og at de fik sovet ordentligt, og at de fik en psykologsamtale som noget af det første, efter de var landet. Og så blev der lavet en plan for, hvordan vi kunne få dem videre på et af de andre krisecentre i Danmark, lige så snart der blev plads. Men det vi lavede var i høj grad stabiliseringsarbejde. Kvindens nervesystem skulle ned i ro. Hun skulle lære at sove igen. Børnene skulle lære at sove og spise og lege. Og det var det, vi fokuserede den indsats på. På hotellet, der gjorde vi det, at vi udstyrede en hel etage med kameraer. Vi samarbejdet med et sikkerhedsfirma. Jeg har min baggrund i sikkerhedsarbejde. Det var en af mine gamle kollegaer, der klarede alt det med at sætte kameraer op og sørge for, at ingen uvedkommende kunne komme ind på vores krisecenter. Og det fungerede rigtig godt. Vi tog i perioden imod 23 kvinder og 26 børn, og de havde alle sammen minoritetsbaggrund. Normalt er fordelingen på danske krisecentre, den er, at ca. 44% af kvinderne har minoritetsbaggrund, og de 56% af kvinderne er født i Danmark. Men på nødkrisecentret, der kom udelukkende kvinder med minoritetsbaggrund. De havde rigtig mange barrierer. Det var kvinder, som var sårbare. De havde det svært med sprog. De talte ikke dansk, og ikke alle sammen, og havde rigtig mange børn med sig. Og der er ingen tvivl om, at de var langt mere voldsprægede og akut truede, end nogen kvinder, vi normalt tager imod på krisecentrene. Det er jo altid alvorligt, når man skal på krisecenter. Men de her kvinder, de var i nogle meget akutte situationer. De ringede fra supermarkeder, de ringede fra legepladsen og sagde, jeg kan ikke mere, I må hjælpe mig. Og nogle af dem kom med politiet, som havde været kaldt ud, fordi der var råb og skrig i lejligheden. Og nogle af dem kom også, hvor politiet havde optaget rapporter om drabsforsøg, altså forsøg på at slå dem ihjel.
Og det var så den type af kvinder, der kom hos os. Og det viste jo først og fremmest mig, hvor vigtigt det er, at de her pladser var til rådighed. Jeg tror, at de reddede et liv, og jeg tror, at det er vigtigt at sige, at havde de pladser ikke været til rådighed, så er der både kvinder og børn i dag, der måske ikke havde haft, der ikke havde været i live. Men det har også været spørgsmålet om, at de fik en mulighed for at komme ud, før at volden blev så overhængende, så traumerne blev meget, meget voldsomme. Men det er sådan i korte træk lidt om, hvad gjorde vi så? Jeg tænker, I har måske nogle spørgsmål til sidst, men ellers vil jeg lige her til sidst sige en lille smule om det, jeg har kaldt vold og køn efter corona. Fordi hvad var det så, der skete? Da vi ikke mere drev nødkrisecenter, der havde vi jo haft, debat med det politiske niveau. Vi havde været ude i pressen. Vi havde næsten dagligt været i radio og tv og typisk ikke så mange og ikke så voldsomt, og de dør ikke af det. Så derfor er der en grund til, og det er jo også i tråd med Danmarks overholdelse af Istanbul-konventionen, at vi har særlig fokus på den kønsbaserede vold, der rammer kvinder og piger. Jeg skjønner at dere har hørt mye om krisehåndtering så langt, så at jeg tenker å fortelle litt om hvordan vi har jobbet i vårt direktorat knyttet til pandemien. Hvordan har vi angrepet denne situasjonen? Vi i Barne-, Ungdoms- og familiedirektoratet har ansvar både på likestillingsfeltet, og det betyr jo at kvinner, diskriminering og ikke minst voldsfeltet er helt sentralt for oss. I tillegg til barn og unge og ungdomsfeltet. Og det er det som har vært vår oppgave her, å finne ut hvordan er det vi håndterer dette. Og det som jeg kommer til å komme litt tilbake til, er dette med mange overreagerte samtidig. Det er liksom noe som er vårt hovedfunn, og da kan dere tenke dere også litt hvordan jeg vil tenke rundt den nye normalen. Hvis folk overreagerer, hva bør da bli den nye normalen? Og for å da foregripe mitt eget foredrag, så vil det være å ikke overreagere, for å si det sånn. Kommer litt mer tilbake til hva er det som egentlig skjedde. Litt om oss. Vårt oppdrag er å styrke enkeltmenneskets mulighet til mestring og utvikling gjennom å fremme en trygg barndom, gode oppvekstvilkår, likestilling og ikke-diskriminering. Og det er jo nettopp oppi dette som med ikke-diskriminering, det er nettopp oppi det hvor vi ser Istanbul-konvensjonens grunnpilarer og viktigheten for vårt arbeid. Og særlig viktigheten av å se på helhetlig og samordnet politikk, likeverdig bistand og beskyttelse, målrettet forebygging. Og når man sier dette, det er nesten sånn at det vokser litt sånn ull i munnen, liksom. For jeg går ut fra dere som sitter her og tenker, å, så fint, samordning, hurra. Ikke sant? Jeg mener, det er ingen som vil være imot dette. Poenget er å få det til. Og det er jo nettopp der det er viktig at vi har konvensjoner, at vi har både internasjonalt arbeid, at vi har nasjonalt arbeid, at vi har nasjonale handlingsplaner, nettopp for å forsikre oss om at vi får til denne samordningen. Hos oss så har vi organisert arbeidet inn mot vold mot kvinner og vold mot barn, hele voldsfeltet, i en egen avdeling, så nettopp ser litt på dette sammen med andre oppgaver også, men vi har liksom prøvd å få til å ha den samlete koordineringen et sted for nettopp å kunne rekke opp hånda, særlig der hvor vi ser at samordningen mangler. Hvis vi da kommer litt tilbake til hva var det som egentlig skjedde. Og jeg vet at dere har hørt om dette mange ganger i dag allerede fra ulike perspektiver, litt fra Danmark og litt fra Sverige, som dere skal høre mer om, og litt fra andre steder. Men jeg skal fortelle det litt med vår erfaringsbakgrunn. Dette bildet og denne teksten, det er noe som vi alle liksom forbinder. Hvor var vi hen når Oddvar Brå brakk staven? Dette blir liksom det nye. Hvor var vi hen da Erna Solberg sa at i dag kommer regjeringen med de sterkeste og mest inngripende tiltakene vi har hatt i Norge i fredstid?
Det er klart, dette gjør et kjempeintrykk på alle oss som satt og hørte på dette. Vi følte liksom alvoret virkelig sank ned over oss alle. Og litt I bakteppet, hvis dere også husker liksom hva som rullet over TV-skjermen omtrent på denne tiden, så var det liksom da alle disse reportasjene fra italienske sykehus. Du husker det med litt sånn gispende på en måte respiratorer, med liksom leger som jobbet, som gråt på vakt, liksom, og liksom alle dødstallene som gikk rett I været. Dette gjorde noe med oss alle. Og det gjorde noe med en del beslutninger som ble fattet veldig raskt I Norge. Og ikke bare disse nasjonale beslutningene som vi har hørt om på pressekonferanser. Liksom gang etter gang så hører vi at man står liksom på pressekonferansene. Vi hører at enten Gullvåg eller Camilla Stoltenberg eller Nakstad eller Bent Høie, de har liksom besluttet noe som skal iverksettes. Men disse andre beslutningene, litt lenger ned på lista der, de fikk kanskje ikke så mye oppmerksomhet og så mye vurderinger rundt både særlig konsekvenser og betydningen for de som kanskje trenger mest I en krise. Og vi hørte her nettopp fra Danmark at I kriser så vet vi noe om på en måte volds. Liksom momentet, hvor mye det øker I kriser. Det liksom en god kunnskap, det ikke noe som man trenger på en måte erfare. Da kan man bare gå til historien eller til forskningen. Det vet man I krisesituasjoner, så øker vold I familieliv eller andre steder. Men så kom det en del andre beslutninger, kommunale beslutninger om nedstenging, selv om man ikke hadde et eneste koronatilfelle. Og den enkelte virksomhet, traff ganske mye beslutninger om hjemmekontor eller om andre ting, at man ikke skulle møte, sånn som jeg hørte, liksom, sånn som på universitetet hvor man ikke skulle ha undervisning. Men også vitenskapelig personell ble jo kallet hjem. Så det var mye som skjedde, selv på en måte, vi hørte om mottak, publikumsmottak hos politi ble lukket ned. Ingen som hadde bedt dem om det, men det var liksom en beslutning man traff der og da, I denne kanskje litt frykten, men også denne forståelsen om at nå må vi ta I et skikkelig tak. Vi må isolere oss, vi må holde oss unna hverandre. Og det siste der også, enkeltmenneskers valg og adferd. Hva gjør enkeltmennesker, enten man jobber da på et krisesenter, man jobber på et familievernkontor, man jobber på helsestasjon eller andre steder, hvordan preget disse ordene til Erna Solberg, ens egen beslutninger og hans egen oppfatning om hva som var oppgaven for hver og enkelt av oss. Skal vi se, den skulle ikke komme helt sånn, men den kom sånn likevel. Den skulle nemlig komme sånn uten de røde kryssene. Den skulle vise på en måte hvordan det ser ut I familier. I familier så folk på jobb. I familier så bruker så trenger barna både helsestasjon, de trenger BUP, barnevern, fritidstilbud, barnehage, skole, avlastning. Og det gjelder jo også på en måte hele familien som vant til å gjøre alle disse vanlige aktivitetene som handler om å gå ut av huset sitt og være en deltaker I samfunnet, hvor man møter andre, hvor man har en ro. Har man en konfliktfylt hverdag I det vanlige familien, så har man kanskje fridag på jobben. Har man konfliktfylt på en måte, hjemmesituasjon når man barn, så går man på skolen og har en trygg hverdag, og foreldrene på jobb og har noe å gjøre. Men det som skjedde da under korona jo nettopp dette. Jobben ble borte for veldig mange. Folk var nødt til å være hjemme. Barna måtte være hjemme. Fritidsaktivitetene var borte. Alle de som vant til å følge med, følge med og kunne spørre også da kvinner som kommer på en måte med en blåveis eller barn som på en måte har en vanskelig historie. Alle de som vant til å sitte rundt og følge med, alle disse blir borte. Og det massive I dette jo det som var det voldsomme I koronasituasjonen I Norge, og helt sikkert overalt ellers også, ved at alle forsvant, og familiene ble sittende igjen hjemme med stressete foreldre, stressete ektefeller
og en mye mer stresset hverdag ved at barn skal følge med på skole og alle disse tingene. Det ble gjort en undersøkelse fra Oslo Met i slutten av mars, hvor de spurte foreldre om hvordan er det nå, er du mer eller mindre stresset, og i hvilken grad går dette ut over barna. Da svarte 30% av foreldrene. 30%, det er mange. 30% av foreldrene fortalte at de var mer sint på barna nå enn det de pleier å være. Det betyr at konfliktnivået ute i familiene mye større, mens alle hjelpeinstansene i praksis var borte. Og da liksom, hva er det ekstraordinære her? Fordi at det ingen tvil om at når vi var i denne situasjonen, alle bekymret seg for barn, alle bekymret seg for kvinner. Vi hørte i sted også at liksom oppmerksomheten, ja, blir det ikke mye vold i samfunnet nå? Alle sier, jo, det blir det. Og så blir det sånn, ok. Og så blir det litt stille. Og så blir det litt sånn at de kommer til oss eller til andre og spør, ja, liksom, nå må vi liksom mobilisere for å gjøre noe. Og da liksom vårt tilbakemelding, ja, men hva med å åpne disse tjenestene igjen som har de relasjonene, som er det stedet hvor alle pleier å gå, og hvor du har den tryggheten. Og det er det som vi har jobbet med, er å få tjenestene tilbake. I en pandemi så er det to hovedoppgaver. Det ene handler om å iverksette tiltak for å forebygge smitte. Pass på at ikke vi blir smittet alle sammen. Det er helt åpenbart at det er viktig, ha gode smittevernstiltak. Men det andre er jo å prøve å redusere de negative konsekvensene av smittevernstiltakene. Enten det handler om barn, eller om det handler om voksne. Og dere har alle sammen hørt i avisene hvordan det har gått når man prøver å stenge ned toppfotballen eller andre ting, kulturliv og sånt noe. Og vi er glad i toppfotball, og vi er glad i kulturliv. Men vi er enda mer glad i velferdstjenestene våre, så noen av oss har stått på barrikadene for at de negative konsekvensene på velferdstjenestene våre skal bli minst mulig. For det å bygge opp ekstraordinære tiltak i en krisetid, når alle er mest opptatt av å på en måte jobbe med krisen, det er mye vanskeligere enn å bruke de tiltakene vi allerede har. Og det første vi gjorde, det var å sørge for at vi fikk definert barnevern som samfunnskritisk funksjon, for da fikk man litt sånn forkjørsrett i på en måte systemene som man hadde. I tillegg så fikk vi identifisert krisesenterne også som samfunnskritisk funksjon. Det betyr at de som jobbet på krisesenterne fikk mulighet til å sende barna sine på skole for eksempel, mens skolene var stengt. De fikk på en måte en liksom sånn forkjørsrett, og de fikk mulighet, vi fikk mulighet til å fortelle om hvordan det var på krisesenterne, hvordan det var i barnevernet, i hele den situasjonen som dette handlet om. Og det å være, jobbe hele tiden med krisesenterne, barnevernstjenestene, for å sikre oss at de faktisk var oppe. Og da er det lurt og fint å ha et nettverk, og ha noen som kjenner krisesenterne, for å være på og minne på at dette er ikke de folka som skal være på hjemmekontor. For der var det mange som misforstod. Og tenkte at disse folka skal også være på hjemmekontor sammen med alle de andre. Når kommunen sier nå skal alle gå på hjemmekontor, så var våre folk ute og rakk opp hånda og sa ikke de der folka der, de skal ikke på hjemmekontor. De må være på krisesenterne, de må holde tjenesten oppe. Måte på hvordan danskene hadde jobbet, få opp ekstra folk sånn at du har, hvis noen skal ut i karantene, så må du ha vikarordninger oppe, du må ha på en måte ordninger oppe, for det er bare en ting som gjelder, det er å ikke stenge ned tjenestene. Det handlet om barnevern, og det handlet om krisesenterne. I tillegg så gjorde vi noe inn mot familievernet. De var i beredskap for å jobbe inn mot barnevernstjenestene og satte opp en ny tjeneste for å kunne avdekke også og kunne avhjelpe konflikter i familiene under den tiden som var, når folk ikke lenger kunne være på kontoret sånn som dere ser til venstre der. Så en ny tjeneste i familievernet. Og vi jobbet også ut mot VG for å ha på en måte lett tilgjengelig informasjon, hvordan håndtere konflikter i familien, sinne, hva kan du gjøre, hvor kan du gå? Så gjorde vi noen ekstraordinære tiltak også, og støttet for eksempel
chattetjenester og hadde på en måte noe mer døgnåpen på alarmtelefonen og ung og noen flere ting. Men hovedaktiviteten vår handlet om å få tingene tilbake. Vi har I tillegg jobbet inn mot KUD for å se på likestillingskonsekvenser på arbeidet med hva det dette fører til for kvinner, både I forhold til vold, men også på en måte på arbeid og økonomi, og komme med anbefalinger. Så det kommer vi tilbake til. Vi tenker at det viktigste å være fortsatt bekymret, se etter langtidseffekter, men holde fanen høyt, ikke legge ned velferdstjenester I krise, men tvert imot sikre oss at de tjenestene vi kjenner til, det de som må på plass, enten det heter krisesentere, barnevern, helsetjenester eller hva det nå gå på banen og slåss for de vanlige funksjonene. Det vårt budskap. Takk for meg. Och för att sätta lite sammanhang, I Sverige så har vi sedan 2017 en 10-årig nationell strategi för att förebygga och bekämpa mäns våld mot kvinnor. Och I den här strategin så det 4 olika mål. Ett utövande verkningsfullt förebyggande arbete mot våld, förbättrat upptäckt av våld och starkare skydd och stöd till våldsutsatta kvinnor och barn. Effektivare våldsbrottsbekämpning och förbättrad kunskap och metodutveckling. Och av de här 4 målen så det framförallt mål 2 och mål 4 som vi har att lära centra och kvinnofi som vi arbetar med. Och annars är det bra att resa om Sverige I en samkommit viktiga förändringar I senare år, framförallt 2018. Det var 2 viktiga saker på sommaren. Dels så kom det en ny sexualbrottslagstiftning som vi kallade samtyckeslagen om att man måste samtycka till sex, annars är det olagligt. En annan väldigt viktig ändring var Men vi får bara göra på mat för att rädda
Och sen så påpekar man också att vi måste bli en bättre samverkan. Det behövs en effektiv samverkan mellan olika myndigheter i Sverige. Så sa de, hur jobbar du då? Ja, man kan säga att det är en så jag kommer fram till den här till att det ska finnas ett stöd för yrkesverksamma så att de kan vara bra på att ge stöd till sin tur på att stöda kvinnor och deras barn. Och jobba för att se till att forskningen och kunskapen verkligen ska nå ut. Vi vill ju att den kunskap och den forskning som finns ska bidra till att förbättra situationen för en. Vi samlar mycket av våra stöd på webben. Vi har en kunskapsbank på vår webbplats. Och där har vi också ett andra forskning och information från 20-tal myndigheter i Sverige. Vi har särskilda avdelningar som fungerar praktiskt inriktade. Ett webbstöd för kommunerna, för alla som är med socialtjänsten framförallt där. Vi har också ett särskilt webbstöd som är för de som arbetar inom vården. Och då är det både hälso- och sjukvården och namnvården som de senaste åren har ännu kommit med på banan i den här frågan. På Bostadsbanken finns också den fältbrottsomgången som vi har utvecklat i samarbete med Socialstyrelsen och Länsstyrelsen. Överhuvudtaget så är det material vi lägger upp på våra webbplatser som vi har utvecklat. Det har vi gjort i nära samarbete med Socialstyrelsen och som länsstyrelserna som har sitt ansvar för det i Sverige. I det vi kallar oss kunskapsfält finns också naturligtvis universitetsutbildningarna. Vi har många universitetskurser som man kan gå här olika nivåer från en första grundkurs till en på masternivå. Och sen naturligtvis kvinnorutbildningarna som i första hand är stöd för våld för kvinnor och deras anhöriga naturligtvis. Men det är också ett viktigt stöd för de som arbetar. Man alltid kan ringa någon som är på att tala med någon som är professionell för stöd i sitt arbete. Kvinnorutbildningen talades redan 2007. Och när Istanbul-konventionen kom med sina krav när det var ett område. Och jag vet att ni också nu har lärt oss innan och har varit uppställd hos oss. Det är intressant att se utbytet. Men det bygger på samma princip. Vi kan ge professionellt stöd och kring för oss. Tanken är att det är rätt som möjligt för att fortsätta kvinna sökande. Det är alltid öppet och som sagt även personalen är välkommen att ringa och anhöriga. Och man kan få stöd och bekräftelse och man kan också få tips om att man kan vända sig om man behöver ytterligare hjälp. Det här är ett första steg, ett första samtal. Och beroende på vilket funktion du har så kan personalen där och kan också nämna att jag kan vända mig till er. Trycket på finansiering är väldigt stort. Under 2019 så står det 22,405 samtal. Och det betyder att det blir 16 samtal per dygn genast. Och på 10 år har det blivit en 75% ökning. Och framförallt så har vi sett den stora ökningen sedan hösten 2017 när vi tog. Då har uppmärksamheten ökat i hela som helger. Mer betyder mer om det, medvetenheten om allmänheten blir större och även inom alla de här delar vi kan inte har blivit mer aktiverade. Så vi diskuterar med kvinnorna och blir mer känd i regeringen. Och nu handlar det framförallt om hur det har hänt det här året 2020. Och kvinnorutgivningen så ser vi att det är ett samhällsbolag när vi hade 2019. Första halvåret låg på ungefär 130 samtal för kvinn. Men det som är intressant är att den här reaktionen började redan i januari. Och det har insett genom skillnad från mars och framåt under coronapandemin. Man hade ju kunnat tänka sig att det skulle bli en ökning. Man hade också kunnat tänka att det kunde bli en minskning. Att kvinnor sårar och kommer med att vinna. Men i så fall är det här för man lever väldigt jämnt under året. Det är ju där många som har en väldigt stor uppmärksamhet kring frågorna och kring liksom för att många kvinnor har inte sett så mer av och kvinnor har inte sett så mer av under året. Och det här var en fråga som har sammanfört med medier och myndigheter i Sverige. Och frågan är
som lider och så har man övrigt att säga vad du inte är med. Det är inte mer journalister som är lite förvånade om det är och som brukar säga att jag har blivit så många samtal. Men framförallt så tog jag att det beror på att vi tror ju att det är utsatt att man har det svårare än tidigare. Men det jag har sett tidigare är att många söker hjälp först efter längre perioder av isolering. Eller till exempel efter semestern. Man håller ut och så sen när det går tillbaka till någon sorts vardag så ska man kontakta och söka hjälp. Och sen så tror vi också att Sverige svarar på våra skolor och delar av samhället. Att det faktiskt på det här området kan ha haft en skillande effekt. Vi har haft en mer samhälle, det har funnits fler möjligheter att komma ut och möta andra. Det har inte riktigt samma isolering som att vi de länder som har strängare lockdown på restriktioner. Och det har ju också och vilket skäl när skolorna skulle hållas öppna. Men om vi nu har samtal med fler riktlinjer så kan man ju nämna det om polisanmälning naturligtvis. Och då har jag gått in på brottsförebyggande rådets statistik. Det är de som för kriminalstatistiken i Sverige. Och det här är ju fortfarande preliminärt. Men det de säger i sina rapporter om vad som har hänt under pandemiutvecklingen att det var lägre nivåer, det gällde brott överhuvudtaget, men misshandel under mars till maj. Jag såg en minskning av brott och anmälningar och sen en ökning av sommaren. Efter det så har misshandeln gått igen, och det här är ju att vård från bekantningskvinnorna. Då har det gått ner när det gäller dem, men det har ökat igen när det gäller kvinnor. Så i september 2020 så var ökningen plus 2% jämfört med september 2019. Ett annat sätt att mäta är utsikten på kvinnojourerna. Och om man ser över hela perioden så rapporterar de flesta av kvinnojourerna att de har sett ett ökat tryck under pandemin som fler har haft än tidigare. Man såg en viss minskning i början av perioden och då var det många som gjorde det också att vi inte kunde påverka. Men sen har det ökat och det som bland annat har kommit fram i under året det var ökning av migrationen under semestern och det är en där det inte brukar vara så mycket annars. Det är också flera verksamheter som har ökat chattfunktioner för att göra öppna nya kontaktvägar. Och det har varit många som har sett på kontaktmöjligheten också. Men vi vet också att många människor har fysiska kontakter. Det har vi råd på telefonen till exempel. Ja. Ja. Där vill du se att du har ett skottenbord igen. Okej. Så, vad har vi gjort? Vi har sett till att vi har försökt sprida information så gott vi kan om kvinnofridslinjer framförallt på brottsområdet. Vi har haft särskilda kampanjer på flera språk och vi har hjälpt många andra myndigheter att sprida det här numret. Och så hanterar vi fyra punkter som vi har försökt gå ut med för att vi presenterar bland annat. Den första punkten är bryt isoleringen. Att påminna alla med alla sina ansvar att hålla kontakt med varandra. Man ska försöka gå och stanna och se hur man har det. Och så det här bryter att chefen har ansvar för arbetsmiljön. Även när man ställer sig hemma. Det är viktigt att man ringer, att man kollar hur det står till. Att man ska ha möjligheter att komma in i hela arbetet. För att man ska ha fler kontaktytor helt enkelt. Att man ska ställa frågor om våld, framförallt inom olika myndigheter. Man har färre kontakter än vanligt. Det är extra viktigt att man får frågor om våld och att man ser hur det ser ut. Och att man ser att det inte är så lätt. Och vi vet att de flesta aldrig berättas om våld, så är det viktigt att man säljer det i frågor om våld. Vi har bett alla hjälpa oss vidare under kvinnofridslinjen. Och det har vi haft väldigt god hjälp med för olika myndigheter, medier, privatpersoner och kommuner. Jämställdhetsmyndigheten har haft en särskild satsning för att kommunerna ska sprida sådana stödnummer som möjligt på hela kvinnofridslinjen. Och vi har haft extra kampanjer. Och sen
vårt lite så dåligt när man ska vara utmålig och för att göra det lite lätt på det utroliga. Det kommer ner utan behov längre fram. Om man söker hjälp i efterhand och då måste vi vara överens på det. Det måste finnas tydliga rutiner och man måste passa på att utbilda sig så att man har kunskap. Och det är många sånt att passa på i varje område. Vår högkurs, som jag hade tagit fram redan tidigare, som har funnits 4 år nu. Det går så mycket att man ser 70 000 användare. Och väldigt många av dem har fått just det här året. Så vi är tacksamma att den fanns på plats när det här började. Så har man kunnat få den hemifrån. För vi vet också att varje år är det 20 000 som har passat på att få den. Många inom socialtjänsten i våren. Och det tror jag är det viktigaste just att man fattar på nya kunskaper och så gör sina rutiner. Så sa vi arbetet. Tusen tack för internet. De bygde ser ut. Och rätt och slett det var stikket i jorda. Och då valde vi hender oss i kristensene, som vi tenker både er i forhold til miljøet i arbeidet mot vold, og som er nøkkelinformanter når det gjelder å få frem et kunnskap om voldsbildet. Så vi laget en spørreundersøkelse sammen med RKS Øst, hvor vi spurte alle kristensene i landet om hvordan de håndterer denne kristen, og hvordan tilbudet til brukerne påvirkes. Og hvordan de ser om den krisen har noen konsekvenser for det voldsbildet som altså krisesenteret er. Da sendte vi ut denne undersøkelsen første gangen rett etter at hele landet hadde vært nedstengt i cirka 4 uker. Og neste gang, når man begynte å åpne opp igjen. Og første gangen så svarte 100%, andre gangen 80%. Som jo er veldig bra. Og fra dette. Så har vi fått noen resultater som jeg tenker er veldig interessante i forhold til det at i starten var det veldig fokus på at det er unntakstilstand, det er krise, alt er annerledes, og vi må på en måte kaste oss rundt, og det er jo fornuftig i en situasjon å tenke på den måten. Når vi må har på en måte levd med denne krisen en stund og undersøkt hvordan fungerer dette her i Norge hos noen av dem som er i topplinjen, så tenker jeg at en konklusjon er at det fungerte bra. Det var ikke levende tilpasninger for krisesøkerne, men de kunne ikke åpne. De fungerte bra under krisen, så på en måte denne delen av det norske samfunnet bestod testen, kan vi si. Samtidig så krisesenteret en betydelig nedgang i henvendelser, som gikk litt opp igjen i den neste undersøkelsen. Og så er det viktig å si at det var stor variasjon, sånn at det som jeg sier er generelle tendenser, men det gjaldt alle på noen måte andre. Og en ting som også var viktig var at krisen sykliggjorde mer underliggende langsiktige problemer, som var det før krisen, men som kanskje ble mer aksentuert i krisen. Så må få utstrekkelige ressurser og rammebetingelser for krisesentrene som rører. Litt mer om dette med endringer i voldsbildet, som vi også spurte om. Så det var da en hovedtendens at det var færre henvendelser under den nedstengingsperioden, mens noen også opplevde økning den gangen. Og så gikk det opp igjen til omtrent samme tidene som normalt. Og som før koronakrisen, etter innlåtningen. Men det var ingen tegn krisesentrene til at etter innlåtningen kom det et noe sånt rush som var veldig mye større enn før, så det var jo tilbake til det normale. Unntatt på noen punkt, det var en ekstremt for hjelp av reaksjonen. Og så var det heller ingen store endringer i de årsakene som brukerne oppsøkte krisesenter med, som opptatt de oppsøkte. Men en tredje som observerer at selvfølgelig kroner krisen kunne bli brukt av voldsutøver, så
som en del av kontroll og vold. Og så det, som jeg sa i stad, at det gjelder synliggjort noen utviklende utviklinger og problemer, men at det ulike innsatte krisesenteret ulike steder i landet. Når noen opplevde veldig stor nedgang, så var noen i kommentarer utskrev om det. Og det kunne skyldes at Forsvaret var vanskelig å komme til krisesenter, når noen var nedstengt og ikke var så lett å komme seg rundt, for eksempel. Og når avstander fra før er veldig store, så blir det verre. Og så var det stor bekymring for veldig mange rette for enkelte grupper, blant annet barn og minoriteter og brukere som hadde spesielle og sammensatte problemer. Men som sagt, utilstrekkelige rammebetingelsene og problemene som var der før, var det mange som også visste at koronakrisen, det er jo bare det er en ting som kommer kanskje i tillegg, men det er en del av det hele. Og noe som er veldig viktig er at, ja, jeg sa skade på å si at det så ut som dette fungerte veldig bra, og det ser vi i hele norske velferdsstaten, at det fungerer ganske veldig bra, men det har noen forskning, og annen forskning har vist, og her ser vi at også på denne ruten på krigssenteret i denne situasjonen, så var det i stor grad de ansatte som var i frontlinjen og som skulle gjøre jobben under vanskelige betingelser og kanskje med utilstrekkelige ressurser, som strakk seg langt og lenger enn langt, og derfor gjorde at det lyktes. Og det er også veldig viktig å ha med seg, at det var en ekstraordinær innsats som man tok på for mange av de ansatte. Ja, så hva kan vi slå fast? Jo, at ja, bra krisen. Og dette er jo sånn, et sånt punkt som hverken forskningsverden eller medier vil rope hurra for, fordi man er opptatt av å lete etter problemer, etter ting som må forbedres, etter ting som ikke fungerer bra. Men jeg tenker at det er viktig også å ta med seg at her hadde han noe som har fungert ganske bra. Samtidig som vi så at det tydeliggjorde utviklende problemer. Og en konklusjon er at tilstrekkelige ressurser og anerkjennelse av krisesentrene er viktig både i normale tider og også en veldig viktig kriseberedskap. Og det er noe av det jeg tenker vi kan lære, da. Det er det langsiktige arbeidet mot vold i normale tider. Med gode institusjoner, godt rustede krisesentre, det er også den beste beredskapen man kan ha for å ivareta voldsutsatte i krisetider. Og så er det noe som man så ikke fungerer helt optimalt, og det er at krisesentrene i enda større grad, helt fra starten av, vil ses som en veldig viktig del av kriseberedskapen og som en samfunnskritisk funksjon. Der kan man bli litt bedre. Og en annen erdom som vår undersøkelse, men også den undersøkelsen som MIRA-senteret har gjort, viste at noen grupper ikke fikk innvalgt informasjon, kanskje ikke var klare over at krisesentrene var åpne. Så der er det også en erdom å ta med seg videre, at man er sikker at alle har nok informasjon om de såkalt kan søke hjelp hvis de er utsatt også når det er en type utsatt tilstand i samfunnet. Ja, og da det var det jeg hadde tenkt å si. Vi har skrevet to korte notater om dette, og vi har en artikkel som er skrevet med kolleger Solveig Bergman og Hanna Helse, som er kjent i tidligere tidsskrift, som vi håper å gå mer, som vi går mer i detalj til det, og vi håper at den blir publisert om ikke annet for lenge. Takk for meg! Men hjertelig velkommen tilbake.
Kilden kjønnsforskning snakket om der. Hun sa jo at det var en del spørsmål som gjenstår. Hvorfor gikk henvendelsene ned? Er det flere som utsatt? Men hun sa også at det noe vi vet, og det at henvendelsene faktisk gikk ned. Og at vi fra tidligere forskning vet at volden økte. Og dette bildet ble også bekreftet fra Danmark, fra Lisbeth Jensen fra Danmark Krisesenter. Og fra Mai Trommar fra Bufdir så fikk vi høre om hvordan koronapandemien har påvirket familien. Vi hørte at de som følger med var blitt borte, samtidig som konfliktnivået var blitt høyere. Og Bufdir sa noe veldig interessant, fordi de viste til det vi alle vet, at det viktigste da pandemien inntraff, det var å forebygge smitte i samfunnet. Men samtidig så måtte vi også redusere de negative konsekvensene for sårbare barn og unge. Og hvordan gjør vi det? Jo, det ved å åpne tjenesten igjen. Slippe de sårbare barn og ungene ut av hjemmene sine, det var også slik at de kommer i kontakt med hjelpeapparatet. Og da kan vi jo prise oss lykkelig med at krisesentrene eksperter på å håndtere kriser. Og der fikk vi jo bekreftet både fra Margunn Bjørnholt fra NKVTS og fra Vanja Sæter fra krisesenteret i Salten. Og det var sterkt å høre Vanja Sæter fortelle om hvordan den nye krisesenterhverdagen var blitt. Og når det da gjelder den andre utfordringen som statssekretæren snakker om, det med at flere land trekker seg fra Istanbul-konvensjonen, så fikk vi høre kriminologiprofessor Monica Platek fortelle om hva dette skyldes. Og hun sa også at hvis ikke vi holder sammen, hvis vi aksepterer det som nå skjer i et fåtal land, vel så dette smittsomt. Og da det jo gledelig at norske myndigheter vil jobbe for å bevare partene i Istanbul-konvensjonen, men at de også vil jobbe her hjemme. Jeg har lyst til å gjenta det regjeringen har iverksatt av tiltak, eller i ferd med å implementere av tiltak på voldsfeltet som en følge av koronapandemien. Statssekretær Hilde Barstad trakk fram fire tiltak. Det ene var å opprettholde et fungerende krisesentertilbud, vi har snakket mye om i dag. Det andre var å etablere en chattefunksjon i tilknytning til volds- og overgrepslinja. Og det sier seg jo i grunn selv når man hjemme i samme hus som voldsutøver, kanskje 24 timer i døgnet, så det å ta en telefon ikke det aller enkleste. Det går an å gå inn på do og kanskje få chatta fra telefonen sin. Punkt 3 av tiltakene var at regjeringen instruerte politiet om å prioritere sikkerheten til voldsutsatte i arbeidet deres på flere ulike nivåer. Og det fjerde var at regjeringen nå sier klart og tydelig at vi vil øke bruken av omvendt voldsalarm. Så vi har jo hørt at det bra ting som skjer, og da håper vi at vi har fått formidlet også. Men så vi jo mange her i dag som også har kommet med en del anbefalinger. Det gjelder både fra oss som har skrevet Skyggerapporten, fra Kilden Kjønnsforskning, fra Danmark og fra krisesentrene selv. Og det som har gått igjen, det for det første det her med at forskningen må tas i bruk. Den finnes, og den må brukes når man lager nye planer. Det andre at kommunikasjonen må bli bedre. Spesielt det her med at hjelpetiltakene åpne, de må formidles ut, og det synes vi myndighetene sitt ansvar. Det tredje som mange i dag har påpekt, det at vi trenger en krise- og beredskapsplan for voldsfeltet.
Så nå det bare å glede seg, det håper vi at snart kommer på plass. Og det siste som vi vil gjenta fra i dag, det jo at det trengs mer ressurser til hjelpetiltakene. Og det gjelder både i og utenfor krisetid. Vi får legge til avslutningsvis at hva skjer nå videre? Vi har pratet om myndighetenes rapport til Grevio, vi har pratet om skyggerapporten. Statssekretæren fortalte at i mars neste år så kommer Grevio på besøk til Norge for å se med egne øyne det de sannsynligvis har lest om i rapporten allerede. Og så er endelig rapport ventet året etter, altså i 2022. I mellomtiden så har regjeringen varslet at det kommer en handlingsplan mot vold i nære relasjoner og vold mot kvinner, håper den heter, i februar 2021. Og nå før jul så er det ventet en rapport fra, fra partnerdrapsutvalget. Og så, da skal vi takke oss med å gjenta oppfordringen vi kom med tidligere i dag. Bruk det sivile samfunnet i det voldsforebyggende arbeidet. Vi har mange organisasjoner som står klare. Jeg tror vi har veldig mye å bidra med. Ja, takk for oss! Veldig, veldig kort så vil jeg gjerne på vegne av Justis- og beredskapsdepartementet takke kun igjen for at dere har vært så på tilbudssiden og gjennomført på en glimrende måte, synes jeg da. Og disse tekniske problemene kunne vi ikke foreslå. På en kjempefin måte konferansen på det har satt sammen et så fint program som er, tenker jeg, veldig nyttig for oss også i det videre arbeidet. Og takk til alle som har kommet med innspill også her i dag. Veldig nyttig. En liten blomst.